Thomas Helsing skulle satt av mer tid. Ja. Det er det første jeg vil si. Punktet. Det er en video som 15 sekunder på YouTube. Thomas Helsing er i gang med podcast-hjemmet. Det blir giftig der. Altså. Det er grunnen til at jeg startet på det her. For jeg ville jo lage dette her med han. Ja. Faktisk. Så tenkte jeg sånn, er det realistisk at jeg får med Thomas Helser til å lage liksom norske Joe Rogan? Ja, det skal han med. Ja, jeg tenkte jo med. Hvis det er noen som skal nailer for mat i Norge, så er det han da. Det var det jeg tenkte. Mm. Ja, med den knirkestemmen der i 3 timer. Jeg er jo Thomas Helser sin første produsent i Trygdekontoret. Jeg er den første... På TV? På radio. På radio? Ja, ja. Første sesong i Trygdekontoret gikk på radio. Da ble jeg... Jeg var en slags, ikke Joe Rogan, hva heter produsenten? Jamie? Ja. Så du måtte fylle opp liksom 100% en Ville Batser sa at du måtte gjøre litt ved siden av Embol live og sånt? Ja, jeg tror ikke jeg hadde noe da, ja. Hadde du ikke det? Nei, jeg husker ikke hva jeg gjorde, men ble satt til det, ja. Som en slags verge, vil jeg si da. Mm. Slags turboverge. Har du vært innsett første Trygdekontorepisoden? Det må du se på nytt igjen. Den er helt, altså han har langt hår, og så henger han så opp i at han sier awesome. Med innlevelse hele tiden. Awesome! Sånn. Og det er så absurd format i sånn der prøveutland. Det er nesten som en sånn samfunnshumorprogram. Ja. Jævlig fett. Veldig bra, men for å si det, det er jo jævlig bra at han har klart å... Han har jo holdt de, for eksempel Trygde Beiste, har jo vært med altså, ja. Til det bitter end som er nå også. Har dere noen karakterer som har vært med dere hele veien? Altså, så lenge dere har vært duo? Tenker jeg. Altså karakter. Nei, vi har ikke noen karakter. Hæ? Ikke? Nei. Altså, karakteren Lars har jo vært med oss fra start. Vært med hele veien, ja. Jeg tenker på TV-show, sånn, så var det jo på at du hadde et par karakterer som gikk igjen der. Ja, altså sånn, men ikke hele min karriere, nei. Nei, jeg tenker med dere to som duo, altså sånn type, det dere har laget sammen. Ja, det vet jeg, altså privat så er det jo noen karakterer som går, altså den der Kalle Larsson, altså en svensk visesanger, den har egentlig gått igjen, men det har også vært veldig sånn privat, altså det har vært en greie man går til noen ganger og ler seg gjerne for en sånn jassing på en måte, den har jeg gått igjennom, men det er jo ikke Ylvis-brødrene snakker med her. Altså, vi har ikke holdt på som et duo. Annet enn som med venner har vi holdt på jævlig lenge. Ok, så det blir ikke til venner. Men vi har liksom ikke lagd skapt. Vi har ikke skapt og skapt karakterer og skapt nye ting og sånt. Sånn har jo egentlig ikke jeg og Martin holdt på. Det er altså følelsen min. Altså, man har ikke sett intenst på dere, men som driver helt siden liksom, TV-showene, radio, podcasten også. Det er jo min feeling av det, men det er jo ja, det er mindre. Men det er som venner da, så når du legger på podcast inne der, og et sceneshow som vi har gjort duo, altså i tillegg til de tingene vi har gjort i utlandet da, ja. Da har vi gjort duo-ting. Ja, ja. Men i Norge så er det et sceneshow, og så er det da... To egentlig, med alternativ fødsel også. Ja, sånn helt i begynnelsen. Men det var igjen ikke duo, men det ble en slags duo. Ja. Motvillig duo der. Motvillig duo, ja. Ja, ja. Ufrivillig by og rønning, kalte vi det sånn. Ja. En uheldig by og rønning. Beleilig, Ylvis. Men hva skjer med altså, Oslo Spektrum? Altså, det er jo helt sinnssykt. Det er helt sinnssykt. Det er helt sinnssykt. Og det er vi veldig klar over, at det vi har fått der er utelukkende. Altså, vi har jo noe med det å gjøre, men at alle de som har kjøpt billett gjorde det, det er faktisk helt sinnssykt. Hvor mange billetter er det? Ja. Er det 6, 8, 7? Ja, 7-5 er det det. Ja, jeg vet det. Men kan dere bare flytte det utover hvis det liksom blir til 10, hvis dere vil? Nei, altså jeg har jo holdt litt til det der. og det skal jeg faen meg si deg, Wolfgang, at det er ikke bare å gjøre. Altså, jeg skjønte aldri noe av det greiene, fordi at jeg tenkte, vi legger ut hva er så mange som mulig, for vi skal jo promotere dette et år frem i tid da. Ja. Og da fikk vi beskjed, eller jeg fikk beskjed fra Spektrum at det tror jeg er 8000 når du skal sitte sånn som du gjør når det er stand-up. Det er liksom en full sal, men så kan du også gjøre en sånn klubb-spektrum, at det er fullt bare med 4000, ja, tror jeg, 3,5 eller noe sånt. Mm. Jeg tror det er noen som fyller Spektrum sånn faktisk. For da er det liksom fullt, men du har en annen rigg da. Ja. Dette visste jo ikke jeg at det var en mulighet da. Så jeg sa liksom bare, fyll det bare på, så vi skal prøve å fylle det. Og så ble det da den store fyllingen da, som jeg ble sagt av 8000, og så jeg tenkte at vi måtte lage litt serier og promotere dette i et års tid.
men så solgte det ut jævlig kjapt. Og så får liksom melding, ja, skal vi da kan vi slippe opp de liksom andre billetter hvis dere flytter litt på scenografien og sånn, så bare sånn, ja men for faen, hva slags scenografi det vi har? Så bare sånn, nei, du sa du skulle ha en buss inn. Så sier jeg, ja, jeg snakket jo bare litt sånn, det hadde vært gøy med en sånn politisk buss inne der. Ja, for det har vi holdt da. Åja, ja, ja, men hvis du fjerner den tentative bussen, som ikke jeg har tenkt på noe siden, jeg husker ikke at jeg har sagt det engang. Ja, da får hun de på flankene. Ja, men for faen, og så måtte jeg liksom, nå er alt, da har vi alt ute liksom, og det var da den lille slumpen på slutten da. Så det er liksom maks da, jeg tror ikke man får gjort noe annet hvis folk skal se da, ja. Altså og få en opplevelse der inne da. Ja, det er helt jævlig sprøtt at det er sånn... Hvor mange, altså, var det bare sånn, dette er dårlig parallell, men som jeg meldte meg på Bylarm på Kødd, sendte inn en demo, tenkte at dette blir aldri noe, var det liksom det samme type, vi bare ser vi fyller spektrum, går det ikke, fuck it? Jeg hadde hengt meg litt opp i det, Martin hadde veldig lyst til å stå i spektrum, han hadde snakket mye om det, etter vi fikk være med Morten Ram der, så har vi alltid hatt det sånn, ja. Det å ta en sånn... Det er sånn spektrum som er Champions League på scener i Norge, eller? Eller sånn... Yeah. Ja, det er det jo. Ja. Altså, nå sitter vi jo på Telenor Arena, liksom, men det er bare vulgært. Ja, det er virkelig. Så du er så svær, liksom. Mm. Ja. så jeg synes... Ja, jeg er enig at spektrum er det fortsatt det største. Ja, det er det. Hvis du er Telenor Arena, det er liksom, da er det trenger, du, ja, trenger du det. For da tenker jeg sånn at det er like greit å slappe av. Ja. Seinfeld var vel her, tror jeg. Ja, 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 ja. Det var, altså, var det ingen som hørte en dritt? Var det? Nei, det er jo ikke kjent jeg for å ha best lyd. Jeg kjøpte jo gode billetter, så jeg hørte det. Du hørte det? Ja, ja. Jeg det var liksom Golden Shower Circle. Jeg fikk, kjøpte Golden Shower billetter, fordi jeg tenkte han kommer en gang til Norge. Det er første gang serien, så jeg kjøpte det. Da, og da var det 1250 kroner, noe som sikkert er å gi bort billetter i dag. Men da husker jeg jeg gikk liksom sånn 30 meter bakover for å hilse på noen venner som kjøpte noen helt vanlige billetter til bare 800-900 kroner. Da. Så, men jeg, så jeg synes jeg... Det var ganske billig egentlig tenkt på hva ting går for nå. Mm. Det tror jeg, altså, det var Per Åsmundsvåg, tror jeg, som fortalte meg hvordan de fikk tak. Det var, de, så, det var han og Atomic som booket Seinfeld, var det? Ja, det tipper jeg. Jeg føler at Per er alltid involvert hvis det er noen sånne bookinger. Det er bare sånn der... Eminem. Ja, ja, Bjerke Travbanen skal fylles med... Gwen Stefani, som har ikke kødder, kommer hun liksom, så, bare, så ser du Per Åsmund som løper sånn zigzag rundt på det der eventet der, og så er det han som har ordnet det. Han er jo liksom fyr. Ja, helt sikkert, han sa at det er så store summer at de hadde tjent nesten like mye på valutasvingninger. Ja. Skjønner du? Ja. Altså, det er bare sånn der for penger som er fryst. For jeg også prøvde å boke Seinfeld sammen med en amerikansk venn av meg, som bodde i Norge, ja, lenge før han var i Norge. Og da var det, vi kom jo i kontakt. Og vi, selvfølgelig hadde ikke vi de likvidene som vi trengte til det, for det er jo liksom noe, om det var en, og det var ikke egentlig så gærent heller, jeg tror det var sånn $1 million i liksom en sånn garantigreie, ja, og privatfly som kostet da 300,000-400,000 kroner, det er ikke så mye liksom. Nei, men det er sånn $1 million, jeg tror det var sånn absurd, jeg tror det var sånn at Per Åsnes og team ringte til Team Seinfeld da, så var det sånn der, de er ikke interessert lite, drittopplegg i Norge, dette er bare kødd. Mm. Var sånn, nei, vi kan garantere $1 million. Og det var sånn, hang on, vi ringer det tilbake igjen. Ja, ja. Så type det, jeg tror var sånn der, og da ville de ha et møte, han ville møte disse nordmennene, hvem som er så gjerne å bruke $1 million på et show. Ja. Og jeg vet ikke når det var, et 20... Ja, det var et 20, 12, 11, 12, 13. Og nå er liksom på et helt, jeg vet ikke, jeg sier langt under standard. Mm. Det er det vi skal ha når vi skal... I Telenor Arena. Telenor Arena, etter spektrum. Da må de ringe fra USA, ja. Boka, eller Philadelphia Arena. Da. Vi skal ha betalt i dollar. Vi skal ha betalt i dollar. Men har du hørt begynt å plotte det spektrumshowet, eller er det så, hva faen angriper man noen sånne oppgaver? Har du liksom en viss idé i hulet som helst å gjøre? Ja, vi har jo begynt å tenke på det, men jeg vet ikke om det er liksom sånn at det er litt naivt av meg, men jeg tenker at det er det jeg er minst bekymret for, og har vært minst bekymret for gjennom hele det... den spektrum-ideen er jo showet. For det er jo noe jeg og Martin har gjort noe så jævlig mye av, ja. Og det føler jeg vi alltid har vært jævlig gode på. Å lage show, vi har stått så mye på scenen, det er jo det vi driver med, og kan. Og vi har, ja, som jeg sier, det vi har vært dårligst på er jo da å opp igjennom
å trekke publikum. Det det vi har vært dårlig små. Eller markedsføring. Markedsføring, trekke publikum, være populære, har jeg og Martin på en måte som duo, da, hvis vi skal snakke om det, vært litt mindre gode på. Men nå gikk jo det, og det var det jeg var bekymret for. Det det jeg synes var slitsomt, liksom, hvor mye monitor må man trøkke dette spektrumgreiene. Så når det gikk i boks, så var jeg bare sånn, jeg helt rolig. Altså, det noe vi... Jeg tør å si at garanterer så er det en bra opplevelse av det showet. Hvis ikke det noe sånn teknisk at han spektrumfyren har regnet med en tredje buss, og det står noen busser foran deg. Det er ikke godt å si det. Nå er alle bussene her, vi står. NRK-bussene kommer og alt, det var sånn, det er faen meg. Vi har den OB-bussen i... Ja, det er... Jeg tenkte på det der med... Faen, hva har jeg tenkt på? Jeg har mye gode spørsmål, ut, så bare glemmer jeg det. For tidlig på morgenen. Ja, ja. Og bra du kom da opp da, klokka 11. Ja, det, jeg synes det var veldig sprekt at dere hadde avtalt å møtes 10. Ja, det er tidlig for deg. Men det er fordi jeg skal... For det første så skal jeg på et show i Fredrikstad i kveld. Ja. Det er en lydprøve klokka 4. Ja. Jeg må dra, altså, så, og det tar jo et par timer å komme seg litt. Før det må jeg levere et bilde i Gressvik. Så jeg er jo på en salesmans... Tour. Tour, ja. Nerover Østfold. Nerover Østfold. Østfold-regionen. Ja. Jeg er jo omreisende handelsmann, vet du. Og i dag så er Østfold. En handelsreisens død, er det greiene. Vi leverer bildet i det, litt sånn, får en sånn svarte penger-feeling. Å ja, nei, altså, nå er det en finansiell divisjon som vi... Ja, nei, dette, komikere... er dette er jo min kunst som jeg leverer. Din egen kunst, akkurat. Og så var dette da... For jeg sender ikke bilder i posten som er rammet inn med glass. Nei. Og siden det var nedover Østfold, så gjorde jeg et unntak og sa at dette kan jeg levere, for jeg skal ha show. Hvorfor sender du? Altså, på grunn av at det skal bli ødelagt? Ja, absolutt. På grunn av. Du kunne også vært sånn, på grunn av miljø. Ja, for det, jeg føler at det er sånne type ting som blir sagt, på grunn av miljø, og så blir jeg alltid sånn, ja, faen, hvordan sparer det? Jo, men glass, vet du, Lars. Glass i posten, du vet hva som skjer med det? Ja. Nei, ja, jo da. Ja, det skal man ikke gjøre. Det er mikroglass i luften. Ja, det er mikroglass, det vet du, Lars. Og så var jeg alltid bare sånn, ja, ok, ja. Ja, faen, ass, glass, altså, for det kommer jo fra olja, det. Og så er det et eller annet jeg ikke henger med på. Det kunne vært en sånn miljøsitat. Men la oss si det da, at jeg kjører selv for å spare miljø. Elbilen. Ja. Men det er sånn der, det er litt sånn antiklimaks i podden, hvis det er sånn god stemning, og gjerne litt yngre gjester. Hvis det er yngre gjester, er veldig sånn der, de er veldig opptatt av miljøspørsmålene og aktivismen, eller på en måte fremstår som at de er veldig opptatt av. Da. Har du hatt én ung gjest der? En? En boe, tenker du på? Ja, det var boe, ja. Det er jeg tenker på, er det hvilken andre enn boe? Hvem er det du tenker på nå? Vi følger jo med på podcasten din. Ja, jeg tenkte det var top of mind der, ja. Vi må se kjapt til at boe har fått seg kjæreste, da. Ja. Ja, det sto i dag, det. Trykt over alle norske medier. Faen, det er deilig. Det er deilig liv, det. Stakkars eksen som bare sånn, fy faen, det er ikke mulig å lese nettavis, liksom, og eksen har fått seg en ny kjæreste, og det var Instagram reels i huet og ræva overalt, liksom. Ja. Ja, jeg er helt enig, det tenkte jeg var liksom sånn, jeg synes det pika nå, liksom sånn, det var vel en sånn Sofie Elise, når hun har flørt, at det er også oppslag, altså når du har en, men du også uttaler det, altså du står i en sånn, at det er ikke bare kjæreste som er liksom sånn, dette blir jo hvertfall, det er et forsøk på en par måneder da, når man blir kjærester, at dette skal holde litt, men når, hvis jeg skulle begynt å uttale meg i min singleperiode i media, ja, stemmer det Lars at du har en flørt gående, ja, og så er det en jeg traff så vidt i helga, så bare, du, hun er, ja. Anne-Marit, ja. Ja, Anne-Marit tror jeg var, jeg tror jeg er rundt 68 på sokkelesa, så jeg, ja, vi var ganske, jeg er ikke sikker, må jeg ta en tid til, men vi tror at, ja, kanskje det blir neste helge, vi får se, jeg har litt stand-up, men hvis jeg får presse seg inn, så ta en øl, ligge litt, jeg vet ikke, og det er liksom. Det er fett hvis du faktisk bare kjører full, no disclosure, bare sånn der, forteller alt, ja, sender inn kjær, faen, dette er kjempedame i helgen. Du ringer opp journalisten, bare sånn, da er det litt updates her, nå er det litt sånn et usikker på om hun kommer på søndag. Du har vært en sånn der kommentator, sånn som i fotballverden liksom, eller sportsverden da, du kommer på for å si ja, hva skjer nå liksom, nei, nå er det flørt, bare få siste updates, da, det burde vært en sånn post. Ja, men det hadde VG satt opp med en gang. Ja, ja, men altså på utsida VG-huset så er det mulig å komme mellom 11 og 1, så er det kjendisbooth, liksom. Love booth. Ja, kommer så innom. Kommer du inn og så bare, hvem er du har med deg nå? Nei, her er en, vi har hengt et par uker nå. Vi kommer til å kjøre en hyttetur, så ser vi liksom. Hvorfor? Vi sier alltid booth. Det var sånn DJ booth. Det er så vanskelig å si booth. Om, sier ikke bås? Ja, er det bås det heter? Er det ikke bare bås?
Er ikke så for hva heter det? Det vanskeligste for meg er jo når hver gang, og dette er jo, du har jo jobbet i NRK du også, og hver gang det er sånne julebord i Peter og sånn opp igjennom, så var det jo, altså de tror jeg er det, den arbeidsplassen som for første gang, og fortsatt, jeg tror de skal ha julebord nå snart, men jeg kan tippe at det er fotobooth. Ja. Ja, ja, for det er jo sånn konsept som kom inn i sånne julebordsgreier. At det alltid, gå inn, ta et bilde, og det kan faen, jeg er ikke sikker, men det tror jeg faen Petre fortsatt har fotobooth. Alt annet sånn programmer, alt mulig skal være på norsk, men på julebord så er det fotobooth. Ja, fotobooth. Fotobås. Fotobås er jo mye lettere å si også. Ja. Mye lettere. Jeg trodde du skulle si bare, ennå så sitter den kokainskandalen i ryggmargen til Petre. Jeg trodde du skulle si jobba dere der da? 20... Ja, ja, ja. Jeg var jo der. Jeg var der. Vi snakket om dette i vår podcast forrige uke, faktisk. Gjorde det? Med DJ Ole. Apropos julebord. Ole Abstrakt. Med Ole Abstrakt. Oh, ja. Han jobba jo der på den tiden. Gjorde han det? Nei, gjorde det. Ja, det var så vidt det var. Ja, han gjorde vel det. Ja. Var han på det julebordet også? Mm-mm. Nei, jeg tror ikke det. Nei. Det var kanalsamling der. Jeg tror jeg kom inn i Peter. Du var der, du. Det var kanalsamling. Jeg forvekslet det, men... kanalsamling julebord, altså det greiene der sklir jo helt ut på hverandre. Jeg var jo, jeg hørte bare rykter om dette her da jeg startet her, men jeg tror det var før jeg begynte i P3. Ja, året før. Ja, året før. Nei, så, noen som har sluttet NRK, jeg bare husker vi tatt inn på sånt møterom med, jeg tenker ikke å nevne noen da, med en sjef som for eksempel skulle sette meg til vekst, da, som egentlig var en god venn. Det var sånn der... Det var sånn hardt, liksom, sånn der, det var sånn rollegreie som var sånn ekstremt. Jeg greide ikke å slutte å le, da. Så bare sånn, var det sier, for du tror jeg har tatt kokain, liksom. Bare sånn der, nei, men vet du om noe som har gjort det? Ja. Bare sånn, hvor du har sett og sånt, så jeg bare, for det første, jeg har dårlig kokain da der. Jeg har null peiling. Jeg regner med masse mennesker som tar kokain i kanalen her. Hvem bryr seg? Ja, nei, det kom noen varsler og litt sånt, da. Så var det, fy faen, altså, det var ganske hisse intern prosess der, altså. Du jobbet der. Ja, ja. Men var det spurte jeg vel en Ole Abstrakt om når vi hadde podcast og snakket om det, var dette en mediesak også? Ja. Det var masse trøkk, liksom. Mm. Jeg vet ikke hvem som tystet til Dagbladet der, holdt på å si det. La oss oute det da, hvis vi vet. For det er det som er, altså, varsler er tyster, ikke sant? Ja, du er enig her. På alle mulige planter. Da kommer varsler, du mener en tyster å snakke. Det falt så naturlig. Jeg bare sier tyster. Det var sånn der. Ja, jeg må bare skjønne at vi alle rundt bordet er enige. Hva er det ikke sagt? Det er ikke lov å si det mål lenger. Ja, endelig kan jeg være meg selv her. Ja, tyster, ja. Fy faen, jeg dritt. Det er så mye tysting for tiden. Hvis noe koser seg med narko på julebord eller på jobbfest, er det da varsling eller er det tysting? Det er jo egentlig en interessant... Alt innen narko er tysting, sånn jeg har skjønt. Ja, snitching. Det er snitching. Ren, skjær, snitching, og ikke kall det noe annet. Ja. Varsling, ja, det er jo varsling, da. Det blir jo varsling, og hvis jeg skal skjønne, jeg hadde vel aldri gått... Det spørs jo litt på om jeg har et eieransvar eller et lederansvar i en bedrift, medium, stor eller grandios. Mm-hmm. Så hadde jeg nok tatt ansvaret for det der, men jeg ville jo prøvd å tenke, og jeg tror at jeg hadde vært litt mer street smart i prosessen på den og til, altså ta det helt sånn en sånn akademisk sjeftilnærming, sånn som du sier da, at jeg kjenner deg fra før, Wolfgang, vi er gode venner privat også, men akkurat nå så er det Wolfgang, og så bare sånn, du, vi satt og drakk i går og... Du kunne kokain i går, ja. Hva er så stresset med det? Jo, skjønner du litt hva jeg mener, at jeg ville jo tatt, jeg tror jeg hadde tatt et sånn annet ansvar hvis jeg hadde det ansvaret, på en måte, tror du ikke det? Det er jo lett å være sånn frirolle hvis man er på en arbeidsplass og ikke har noe lederansvar, og det er masse dop, og så bare, dø, faen, er det noe å lage big deal av hva folk gjør privat, så lenge det ikke går utover arbeidslivet og den type ting? Jeg angrer på at jeg var litt mer sånn, litt lausere mellomleder i perioden jeg var det. Jeg tenker på litt sånn som fotballspillere som intervjuet i Mixed Zone. Mm. De ikke bare drar på litt. Mm. Du dro på det, du er den første... Så hvordan gikk med Ronaldo? Og satt seg ned. Ja, det husker jeg. Ja, da dro litt overlovd. Ja. Det var ikke Mixed Zone engang, det var en måte langt forbi. Who is the best player that... Fordi han kritiserer alle Premier League-spillere, alt liksom. Sett meg opp nå, for jeg er ikke inne i fotballverden. Ronaldo har et skandalintervju da, i anførselsen, der han egentlig presset seg selv ut av Manchester United og sånn. Men i det så sier han liksom sånn, hvem er liksom, ja, han kritiserer de unge spillerne fordi vi ikke lærer lenger og sånn, så det er liksom ingen der ute som kommer til å holde like lenge som deres, hans generasjon og sånn. Ja, men er det noen
Det er noen der liksom. Ja, hvem av alle, da har du Braut Haaland, han kan si en pappe, det er så mange, altså det er så mange store spillere der ute som kan jo da nå langt da. Men Ronaldo tenker seg over, ja det er jo noen Dalot som er da en backspiller i Manchester United, altså som faen aldri har greid å spille seg en fast på det laget der, og hvor som helst, altså han er så revva, for å si det sånn, altså han er liksom der, tror jeg, hvem er der, da er en portugisisk kompis av Ronaldo, så det er alt faller jo hele påstanden hans, at han ikke kan nevne noen etterfølgere annet enn Dalot på backplass. For, ja, det er helt forferdelig. Det er sånn selv hiphopper liksom reiser øynbryn og fy faen, han er liksom narsissist, ja. Han fikk seg nailer det der. Max liksom. Hvordan vi kom på det? Det var jo, det der praten, ja. Ja, det er så mellom, sånn mellom, at det ikke dro på litt mer sånn, som leder. Jeg ble veldig sånn stiv. Jeg følte bare de periodene var liksom litt musikksjef, litt som prosjektleder. Så sånn, det ble en helt annen person. Jeg skulle liksom gjøre jobben ordentlig. Og, jeg husker det veldig godt. Jeg, da var det et rassør, rett og slett. For jeg jobbet da som produsent i Peter Målen. Og da har du som jobb å guide musikken, den lista som jeg har fått da av Wolfgang V. Som han ganske nazi har satt opp, ja. Den skal spilles. Så tok jeg ut, husker jeg, en U2-låt som er revva selvfølgelig, så vil jeg ikke se. Da er det telefon fra Wolfgang V. Nå mistet vi tusenvis, 10.000 som lytter. Takk for det. Jeg var ganske fersk i jobben da, som noen og 20 år. Ja, ja, gratulerer med å ødelegge morgenen for en del 100.000 som hadde gledet seg til noe YouTube. Beautiful day. Velkommen til kanalen. Velkommen. Men hva heter du? Og du er ny, ja. Hei, heter Wolfgang. Ja, jeg husker også deg som, du var en sånn, du var jævlig finurlig figur i NRK for meg, fordi at du var jo også plassert ganske hardt i vegga der når jeg begynte. På en sånn frirolle, altså du satt og hadde så mye egne prosjekter og styrte på. Jeg skjønte aldri hva rollen din var. Altså Frank Underwood inne i NRK, fullstendig. Ja, men du hadde en sånn rar rolle, og jeg og Olli holdt på litt der, og vi erstattet radioresepsjonen når de hadde en pause tidlig og ble jo hatet verre enn verst, liksom. Men det gikk faktisk overraskende bra, for vi tok det litt sånn med ydmykhet, og da var Wolfgang inne og liksom, vi gikk forbi et sånt kontor, så pst, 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 stoppet, så, faen er det her? Kom inn her på kontoret her. Og så inn med Wolfgang, så bare, du, jeg hørte at dere er kjent på å lage en låt, og jeg kan mikse den, og så gjør vi det, så bare sånn, ja, men må vi høre med sjefen? Nei, høre med noen sjefer. Dette bare pøser vi ut der, og så gjør der, og så ordner. Og du hadde liksom sånn frirolle, hadde mye greier gående, men du var jo veldig NRK-sk for meg da. Ja. Egentlig hele veien så var du en veldig sånn, du var jo en høyt elsket NRK-person. Jeg var den eneste høyre velgerne i hele Radis Petra, tror jeg. Det altså, husker jeg også, den valget. Vi hadde jo et intern valg. Ja. Ikke valg, men altså sånn at man sa hva man stemte på, ja, i Petra. Det er god arbeidsplass. Alle blir tvunget til å si hva dere sa. Nei, det var sånn. Det var ikke tvunget. Det var ikke. Du, ta meg en liten runde, Mats Borg Bugge. Ja. Vi tar en liten runde inn. Kan alle samles inn på kontoret her, så bare, ok. Vi starter parti. Starter parti. Hvilket parti stemmer du? Er du i boka? Får se på boka. Så er du først ute da, sier sånn. Nei, det blir, hvis jeg må si den, så er det høyre, så er det bare, så er det bare SV. Så sitter jeg og var sånn, ja, så der dreiter jeg ut. Ut og leke videre. Det er veldig gøy. Det kom frem da at det er en som har sendt høyre, så går det en mann i blåskjorter også gjennom gangene der. Ja, det er så mange ganger jeg har holdt kjeft på sånne fellesmøter. Jeg var sånn der, og en gang jeg er veldig glad at jeg har holdt kjeft, var når Ludvig drev med det der skjult kameraprosjektet sitt. Ja. Da kjente jeg at det klødder og bare sånn, hva er det som foregår her? Er det ingen andre som sånn, synes det er sykt? Liksom han postet en Kjetil Rollnes kronikk, og gikk jo og gjemte seg nede i korridorene nede i NRK. Ja, den synes jeg var litt rar en gang, at han hadde skrevet en kronikk som var litt innvandringskritisk. Ja, var det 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 var? Ja, alt handler om innvandring, tror jeg. Ja. Det var det, ja. Mer og mer, han skulle bli mer og mer ekstrem og se konsekvensene av det. Og, han ble jo ganske lite ekstrem, var det ikke det som var... Ja, det radikalisere seg selv. Ja, men det var jo når sier noen ifra, da. Og det gjorde jo folk etter hvert. Jeg synes det var underhånden. Det var Grete som var den eneste, går det bra med det? Det var ikke på en måte det Tino gjorde, men sånn, ja. Det var et eller annet Oddmann, da. Ja. Gjemmer seg ned og filmer seg selv ned. Jeg er jo veldig... Jeg digger jo Ludvig og... Så veldig respekt til alle de tingene han har gjort og prosjektet, men det der synes jeg var underlig greie. Jeg har aldri snakket om det. Jeg tror det trengs en øl til å gjøre det. Ja, men det er nettopp det.
hvis du trekker fram en da, som har jobbet så lenge i NRK så som han har gjort, og alt det han har gjort, jeg synes det alt for lite oppmerksomhet. Ja. Altså, det nybrottsarbeid, å sende seg selv i posten, i en eske, liksom. Altså, sånn. Gjorde det? Ja, ja, ja. Altså, sånn. Og nettopp noe sentralt, så bare jeg bare, hallo! Altså, noen finner, altså, det har gjort mye sykt opp igjennom. Det er som er meget kreativt. Ja. Så en sånn type yngelplass var det, i hvert fall, veldig bra. Men Bårli jo også en høyre, Niklas Bårli var jo Petre. Ja. Han vel også en høyre mann. Ja, han så politisk engasjert, da. Engasjert. Så måtte mer sånn, han var bare grisk. Ja. Han har penger. Ja, han har glad i penger, ja. Men han vel politisk engasjert, da. Men det spørs jo, hva, du jævla politisk engasjert, da? Jeg og interessert. Er du interessert, ja? Interessert, men ikke engasjert. Men jeg tror sånn, Niklas ble jo litt sånn motsvaret til han Nylena, som var på en måte erke-NRK-venstre-dud. Da måtte han være litt sånn, type lavere skatter, liksom push-up. Er ikke det greit, da? Liksom litt sånn tøysete høyre type. Så det er kanskje derfor du tenker en Niklas. En slags Gunnstrøm-karakter. Ja. Politisk Gunnstrøm. Ja, men jeg kjenner Niklas, vi ligger liksom, jeg føler vi ligger, og liksom i vennskapet så ligger det liksom, vi steiler mot hverandre, liksom på mye, men på en sånn morsom måte. Så jeg føler vi har i hvert fall laget vårt interne vennskap på at, at jeg tilhører Rødt og han alliansen. Nei, jeg ikke Rødt engang, jeg kommunistpartiet. Ja, kommunist, ja. Altså, hver gang vi skal diskutere noe, så tar vi bevisst, altså steg rett ut, altså, sånn at vi får den hesteskoen, at vi koser oss med nøll sammen, for vi er like ekstreme bare på hver vår side. Så det er ganske gøy egentlig vennskap å bygge på. Og det er sånn redaksjonslederen bare synes det er sånn musikk i øra, det er sånn at vi får i benderen, det er liksom sånn rollefordelinger, bare sånn helt på ekstrem. Åh, det er polariserte roller, perfekt. Det er jo pri radio med en gang da. Ja, og vi gjør dette alene på pub. Ja. Vi burde jo ringe bransjen, se hva som skjer nede på puben her. Jeg satt i det der, det var det sånn, tilbake til Ludvig, når han hadde en sånn rant, som var sånn, hæ, hva er det mener, liksom, dere var sånn, snakket om innvandring, og tror han prøvde å få noen til å bite på, og være enig med han, og tenkte sånn der, det er et eller annet som ikke stemmer her, liksom, så da holdt det helt kjeft, og det gjorde også sånn, en annen gang, jeg husker veldig godt, var det sånn, det var grining i nesten lokal, for vi skulle ikke ha noe med flyktningstrømmen å gjøre, og da var det sånn, på en måte sånn rivende godt, så gode intensjoner, godt engasjement om å gjøre noe selv, og det var sånn, på en måte sånn der, det var liksom måte på hvor mye man liksom skulle gønne på med det, så tenkte jeg sånn, fikk jeg liksom bare, er det her liksom på en måte, skal vi liksom være så politisk, er det så, slagsider og alt mulig her, sånn, men jeg visste at hvis jeg åpner kjeften her, så har jeg sånn enorm forklaringsbyrde, så jeg må følge opp liksom en sånn politisk standpunkt. Hva er det mener du med det? Støtter du? Altså, vil du ikke ha flyktninger til Norge? Altså, på en måte, du må også ta en sånn kjempebøy, da. Bøy, hvis du skal gå inn i det der, så er det sånn der, sitter du bare sånn, faen, fuck it. Jeg tenker jeg er det beste. Det er jo det du ikke må komme seg inn med arbeidsdagen. La dem holde på det. Ja, men du skal jo dukke nakken, liksom. Ja, det er det vi har ting å gjøre. Det er det jeg tenkte på i alle allmøter. Det bare, faen, ikke rive meg ut fra min sketch som jeg driver og skriver. Så jeg må jobbe. Ja, så du følte det liksom politisk, så ble du, at det var problem for deg å være i NRK, liksom? Det var en sånn ekostemning. Jeg var jo ikke engasjert eller interessert eller smart noe politisk til å si noe som helst politikk. Bare synes det var sånn, det var så utrolig ensidig, veldig mange sånn, så alltid synes det var sånn irriterende, og folk sa noe, så var det gøy, gøy. Ja. Det var sånn, ok, jeg vil bare si hva som, gøy! Det var sånn, da var ting i gang da, gøy! Da var det sånn, ok, da gjør vi det. Jeg stemmer høyre. Gøy! Gøy. Okay. Så hvis jeg ikke smiler igjen, gøy! Gøy! Det er gøy! Det er gøy! Jeg stemmer på det spektrumfolk da, hvis jeg setter i gang. Men det er vel, ja, det har vel kanskje litt sånn, jeg føler jo litt sånn at det er litt sånn forskjellig. Det er vel mange som var da på den tiden i NRK og P3-systemet rundt deg, og det er som, ja, vi antar stemmer jo mer mot høyresiden generelt også. Lederne. Ja, lederne og masse høyresiden. Jeg tror det var flere rundt deg som satt i samme tanker som deg. Ja, gjorde det. Ja. Bare holdt helt kjeft på det. Det var det lille blunke du ikke sa. Ja. Jeg ser det. Og han med langt hår i nett. Jeg husker også når Petremorgen, jeg var 27 år, og var musikksjef i sånn 3 måneder. Det er litt så ungt da. Da følte jeg sånn der, da var jeg så nazi, på en måte, da hadde jeg forstått radio. Da skal vi ikke spille en dritt utenfor den rangen.
Og så spurte var Peter Morgen dum nok til å spørre det var sånn før Ronny Brede var sånn ordentlig skyldig. Det er meg, det er da jeg jobbet der. Det var da du jobbet, det var en haug med på en måte sånne legender. Det var før meg igjen. 30-åringer, ja. Når du er 20 år, så er det 30-åringer, de er erfarne. Og da var det sånn, så er jeg sånn, David Bowie, det skal vi, bare, det skal vi ikke ha på Petra. Må jeg glemme. Han hadde bursdag etter sånn, kunne vi spilt en David Bowie-låt, men jeg bare blånekta da. Kjørte bare sånn full veto. Og troppa hele gjengen ned, omringa meg, ned på lederesken der. Og så bare sånn, vet du hvem David Bowie er? Ja. Bare så skulle liksom lekse meg opp på David Bowie. Jeg bare, skjer ikke? Jo, men hva er logikken i sånne musikere? For jeg husker jeg jobbet sånn i Radio 1, ja. På tre uker, ja. Sånn morgenflate. Så, ja, det er det dummeste. Rest in peace. Ja, altså det er det... Det er det mest optimistiske valget jeg noen gang har tatt for å få, prøve å få livet mitt på rett selv. Altså snakk om å ta tak i, altså ikke ta tak i problemet, men tenke at morgenflate er løsningen for at jeg skal komme på rett selv, og komme meg tidlig opp og være i systemet igjen. Jeg får ikke sove, hva er løsningen? Ja, jeg får ikke sove, jeg er bare på turné, det drekkes for mye, jeg er bare usyn. Når var det her i 20? Skal jeg stoppe å drekke, skal jeg stoppe å spise usyn, skal jeg begynne å trene, skal jeg gjøre noe? Nei. Jeg skal ta en morgenflate jobb, det er løsningen. Det var 2017 eller noe? 17-18 kanskje. Ja, ja. Ja, kanskje rundt der, ja. Jeg ble spurt om å være ettermiddags-DJ faktisk på den nye radioen. Ja, og det var jo en liksom gøy satsing, for de, skulle ha, de hadde talk radio på kommers som var veldig sånn uvanlig, ja. Og skulle dem, så fikk Bauer nye eiere nede i hjemlandet, og da lærte jeg en par ting om sånn kommers-greier. Selv om de sjefene, de ville alt dette ha fått go, ja. Og så ble det sånn trenerbytte nedi Stortgatt, eller hvor faen de holder til. Og så er det bare beskjed, bare sånn, du, many red numbers oppe i Norge der. Det er bare å canne hele driten. Da hadde jeg sluttet da. Ja. Men det var ikke lenge etter. Det holdt ikke, så det var veldig uheldig. Men da husker jeg det var sånn musikkprofil også, som bare har forsket på hva som skal treffe. Det er sånn som deg da, bare ja. I radio i Bauer-systemet, som bare dette spillet, så tenker jeg, men jeg kan ikke skjønne at disse låtene og den repetitive sjangen, jo, men det er forskning, Lars, og det var litt sånn hyggelig, jeg fikk snakke, liksom, stilt spørsmål, men jeg tror jo, nå som denne Sesenando-låta er kul, eller det at man har de litt sånn inn og får inn, litt sånn vibb at vi kan ha noe ønske, nei, men denne pakka, det er suksess. Ja. Så hvis det ikke blir suksess med den morgenflaten her, så er det dere. Altså, for dette er forsket på. Altså, det der dere driver med, er ikke forsket på. Vi har tatt noen like-test der og sånn, så det er ikke, det koker ikke der ute. No pressure. Ja, så dette er liksom, og jeg kan ikke, jeg fatter til i dag, og jeg er jo ikke noen musikkekspert, men hvordan fungerer det systemet der? Og det har vært med mange sånne undersøkelser, det er jævlig moro egentlig. Jeg er jo sånn tallnerd, statistikknerd. Ja. Vi tar jo et representativt, før så tok de, 500 mennesker på Ullevål stadion, og da var det sånn, det satt i en sånn svær sal, en sånn der metometerknapp, 0-100, så dro du bare den, om du likte låta, elsket den, dro den til 100, hata 0, og så et sted mellom der da. Så satt vi på bakrommet og så sånn kurve, vi hørte sånn 5-10 sekunder av hver låt, jævlig moro, så bare så liksom ting, YouTube gikk opp, og så kom en eller annen sånn hiphop-låt, rett ned. Så det var sånn, ja, for hiphop tror jeg liksom, det var ikke, det skulle vi ikke spille mye av i Radio 1, at det var sånn forsket på at det kom, ja. Det kom ikke bra ut. Nei, men det er sånn, hiphop splittet for mye, var det det? Ja, men jeg tenkte sånn, i 2018, og, eller når det var, så var det, folk hører jo på hiphop, det fylles jo spektrummer. I byene gjør det, ja. Det er i byene så gjør de, har de alltid gjort på hiphop, men det har alltid bare ikke soul og hiphop og sånn funk musikk, altså bare sånn der, funker bare ikke, har ikke funket. Det er alltid testet dårlig, og alle har beholdt seg unna da. Så NRK liksom har gjort en sånn blandingsgreie. Så det er liksom grunnen til at liksom det blir så neglisjert så jævlig mye da. Det er bare musikkundersøkelser. Jeg tror jo også, eller tror og tror, jeg vet selvfølgelig ingenting, jeg håper litt da, fordi det er jo, når det alt formateres sånn, så ser du at låtene skal være 3-10, refrenget kommer etter ett minutt sharp, altså sånn, det er veldig mange, du kan, det er jo bare et regnestykke, en låt er jo bare en regnestykke, men man må jo nå, med Spotify, alt er så komprimert og sånne ting, også sette pris på at det kommer motbølge som bryter med det greiene der. Det er så pussig, etter at jeg sluttet NRK i juni, så er jeg helt ute på å oppdatere på ny musikk. Altså, jeg er helt ute. Og den radiostasjonen jeg hører på nå, som jeg oppsøker mest, er Radio Norge. Jeg hører på Radio Norge. Sett på, bare sånn, faen, det er den 80-tallsklassikeren, det er 90-tallsklassikeren der. Bare sånn, faen, så fett å høre det igjen på den kjøreturen. Enn å sitte og høre, som jeg har prøvd å høre på P3 et par ganger,
er det enten på en helt sinnssykt mye skravling, og så er det på en sånn låter som sier, jeg skjønner veldig godt, som på en måte alltid vært kritikk på det, og de spiller masse musikk som du aldri har hørt, bare sånn, hæ, hva er? Det ikke noen introduksjon, det bare sånn der, det noe nytt som, bare trenger en eller annen på en måte inngang, sånn, for eksempel, ok, dette noe nytt for norsk band eller et eller annet sånt da, men det sånn der, det du får liksom ikke grep på det mens du sitter liksom, det bråk i baksetet og du skal følge med på veien, og så det sånn to minutter med noen skranglegreier eller noe så jævlig rolig, så sogner du rett over til den der Radio Norge-knappen hvor det på en måte, faen, det liksom en god gammel 70-tallsklassiker. Mm. Så blir du værende der, til reklamen kommer da. Det var merkelig. Ja, for sånn, det til den reklamen, det synes jeg liksom tenkte på når jeg jobbet litt, det lille i Radio 1 da. Altså jeg har liksom respekt for at de greier å få det til, da, som P4, Radio Norge og sånn, altså enorm respekt at de greier å få, for faen så mye vanskelig det å starte et kreativt prosjekt, og få folk inn når du er pålagt, og du er avhengig av å kjøre reklame da. Det jo sånn man finansierer disse kanalene, ikke sant? Og der har jo NRK et kjempeprivilegium, ikke sant? Mange, noen oppe i ledelsen i NRK tenker jo liksom sånn at vi velger selv å ikke ha reklame i NRK, men det jo et privilegium vi har som statlig forankret, ja. Så det ikke noe de har jobbet for. Det ikke et valg de tar. De ikke noe annerledes, men de er på en måte i Norge og jobber i den bygget som vi har bestemt skal slippe reklame. Ja. Og bare ta inn over seg litt det når man jobber i NRK, hvor heldig man er ved det. Det tror jeg er liksom å snu litt en sånn kultur på en sånn arbeidsplass der man, det tenker jeg ofte på når jeg selv er i NRK nå, faen så heldig man er å slippe de type tingene ved for eksempel sånn som Schibsted nå må gjøre da, og prøver å liksom få opp en liksom internasjonal måte å høre lyd på at det må bak en betalingsmur de prøver å trekke store profil og bygge den plattformen på en måte som jeg på, en måte på det generelle og det store bildet synes er veldig positivt da, at vi prøver de tingene og det må til på den veien og hvor pes det var da å starte morgenprogrammet, og hvor liksom sånn det følte liksom sånn, vi har det så bra her, og det er, nå smeller, og så er det i 7 minutter reklame på en måte, og så sitter jeg bare og hører meg selv høre på dette programmet, nå switcher jeg. Og liksom hadde den samme greia kunne få gjøre dette i NRK, så vet jeg at det hadde vært lettere å bare fått folk inn da. Ja, men jeg synes det står skikkelig respekt, liksom alt sånn, ja, til og med sånne små radiostasjoner, eller liksom prøve å få til å gå rundt med reklame, du bare, til hvor mye de penger de bruker, og sånn, jeg sier bare sånn, finne hvor skal reklamespotten være, se på konkurrentene driver, og det står mest på spill igjen, for eksempel. Og ringe det, men samtidig da, så er jeg jo ekstremt glad jeg da, for at vi har et sted som er da, kan være reklamefritt, og som NRK, jeg jo veldig glad i NRK som en rolle i norske samfunnet, og som mediehus da, men samtidig så synes jeg det, i stedet for å pole, bare har jeg ekstremt respekt for de som må bygge opp noe på den, jeg fikk en litt sånn aha-følelse når jeg var der og så på de andre programmene og hvordan ting fungerer og hva de må forholde seg da, til på en helt annen måte. Det tror jeg på at det er ekstremt sunt da. Du har jo kjent på liksom, vært ute der i NRK og alt mulig sånt, og bare kjenne hvordan det er faktisk å lage noe hvor penger er viktig da. Penger er jo ikke viktig i NRK, enten så finnes de plutselig ikke, for da liker de ikke prosjektet ditt, eller så er det sånn, det er bare bruk det du trenger liksom, for å lage det her. Jeg er enig i det, og så er det lille aspektet ved kommersiell, både TV og radio, som er ganske uttalt, og det er at innhold er bare fyll mellom reklamepausene. Så når den økonomiske modellen er, vi må dra inn folk, og vi får, og annonsører får tjene penger, hva skal vi ha imellom der? Det spiller ikke så stor rolle, bare det holder skuta oppe lenge nok til at de hører reklamen. Mm. Og med det perspektivet inn, så har ikke jeg så stor respekt for det. For da vil jeg fylte, da vil jeg si, hvorfor gjør du det her da? For da vil jeg sånn, hvis du finansiert, reklamefinansiert ting for å få til det du vil, har jeg stor respekt for, men det spørs jo på hva er målet? Hva er målet? Og når du ser det, jo, men vi må ha, der, hvis du har, og det gjelder jo også sånn, all mulig TV da, men da, altså shiny floor, hjernedød shiny floor TV, liksom, er jo, ok. Er det reality-type liksom? Eller? Og reality, jo, men nå er det reality da. Og så trekker jo masse, det er jo influencer-basert og sånne ting, det er jo det, og ja, veldig mange liker det. Men målet er, ja, men faen, det er moro for unga nå. Ja, da gjør du det.
Da koser du deg med det. Da det det du bruker tiden din på. Og så... Men det jeg enig, det jo det negative ja, med det. Ja, ja, ja. Og da, men da føler jeg at de... Det sånn som NRK, hvis de gjør noe på sin side, så, liksom, så på sikt så sparker det på en måte beina under deg selv. Og det vil jeg jo si med de kommersielle aktørene, hvis de lager noe for at du tenker sånn da, lager noe for at det skal holde bare inn til reklame, det vi bare putter to sammen som på en måte kjempeliked og store kjendiser, dere bare få dette til å gli sømløst og ikke tropp på noe tær, og så skal vi holde oss inn til elskjøpare reklame. Så vil jo det sparke, jeg føler jo sånn, i det store og det hele, så sparker det beina under deg selv, og det tror jeg, sånn som, men bare det når da Radio 1 velger å si, faen, vi har lyst til å sette av tid til en ny gjeng, lage en morgenflade, en ny kanal. Få inn Wolfgang i begynnelsen på noe DJ, kanskje han kan utbrodere. For de var jo interessert i å få inn personligheter, så kan da utbrodere den flata og har tid, og de hadde satt av tid. Og da krever det jo enda mer guts for de å gjøre en sånn nysatsing på absolutt, en litt sånn kul måte. 100-200 millioner på ja, der, ikke sant? Ja, og det krever enda liksom mer guts å gjøre det, fordi at det det presset. De har egentlig ikke den tiden de har satt oss, så det var tydelig når det ble byttet ned i Stuttgart, at det hadde ikke tid til. Så det jo mye mer brutalt sånn sett, og det er helt enig. Men jeg føler jo de... Sånn som TV2 opp igjennom, har jo hatt mange humorprogrammer. Kanskje de kommersielle har glemt litt det da. Det kan jeg være enig i den kritikken, at husk hva som på en måte er de store suksessene back in days, er jo egentlig litt vågalt. At de har turt å faktisk trøkke litt nyskapende, som da har gitt enorme... Det er jo de viktigste posisjonene i TV og radio, er jo de vågale mellomlederne som faktisk kjemper for nye konsepter. Ja. De har jeg stor respekt for, ja, de som tropper opp i ledelsen og kjemper for, jo men hør ja, de er ja, det er rart, men vi prøver. Jeg vil jo si at det er særlig når det funker, da. Ja, og ta med litt nye fjes og tørre, liksom, sånn som kongen befaler, da. Olli Wermskog, han har jo vært her før. Veldig god venn av meg, det skal jo sies, da. Men han kommer jo fra siden som veldig ukjent, da. Ekstremt ukjent for norske folk, inn på en sånn veldig viktig sidekick-rolle, og egentlig bæren i et helt sånn kongen befaler-program. Ja. Og det synes jeg er litt kult av Discovery, å tørre å bare... Der sitter Kalle Hellevang Larsen i en sånn typisk rolle. Altså det er så mange sånne sidekick-roller som de kunne fundere på, men tar inn en ny og satser på det, og det blir en kjempesuksess. Ja. Og det er mye tøffere av Discovery å ta inn en Olli fra siden der, enn hvis det hadde vært... det er lettere å gjøre enn NRK, da. Så da fortjener det litt skryt, da. Ja, men det er nesten sånn... Jeg vil si dere som føler veldig mer som i den underholdningssegmentet, at er det... vært en liten periode hvor det kanskje de kommersielle har vært litt mer vågale og satse på nye navn, mens NRK har på en merkelig måte begynt å dra kjente mennesker inn til NRK i forhold til å bygge opp fra scratch, som har vært NRK-modellen i alle år. Jeg vil si sånn, umiddelbart litt sånn det har jo vært litt sånn det har jo vært en sånn diskusjon hva gjelder humorprofilen i Norge da, nei i NRK. Gjennom Morgenbladet har jo snakket mye om det, og i avisene. Nei, det er vel litt sånn altså, jeg tror liksom startskuddet var jo det at 50-80-nyhetskanalen ikke fikk fornyet tillit, eller valgte å trekke seg selv, eller hvordan faen det var. Okay. Så var det liksom sånn, og satire trengs i NRK, hva skjer med humor, humor i NRK som er viktig, og spesielt satire da. Hvor kommer de nye talentene? Litt sånn på, da kommer hele den på en måte vante kritikken til NRK, som jeg synes er veldig fin. Da, fordi at det viser jo igjen da, at folk rundt har et tiltro, et ønske og en kjærlighet for NRK. Og jeg elsker jo da at med en gang at de har alltid litt sånn pistolen til tinningen. Folk følger med. Ja. Vi vil ha humor, og det skal være kvalitet, og det skal ikke bare være den enkle løsningen som er sikker mainstream, da, for å si det. Dere skal også våge, da. Og det synes jeg er en veldig kul form for pistol som er til tinningen til NRK til enhver tid, og det tror jeg gjør NRK bedre. Men så vil jeg jo ikke, jeg, i den debatten om, som du sier, da, er det kommerset som er vågale og NRK ikke,
i det store bildet, sånn som jeg tenkte, for jeg svarte på noen spørsmål angående, så tenkte jeg liksom sånn, jeg kan mest uttale meg om humor da, i dette feltet, så synes jeg liksom, på grunn av nettplattformene som Discovery er avhengig av, som TV2, altså alle begynner å bli avhengig av, så har det jo gitt en mye større rom for å være komiker og for å skape humor og på disse flatene, som jeg synes at Discovery har skapt jævlig mye kule humorserier med, i anførselstegn, nye folk, og det samme har delvis TV2 gjort over de siste periodene, og kommer til å gjøre mer nå fremover, tror jeg. Og så synes jeg også i det store bildet, så synes jeg man har liksom spredningen greit nok i NRK også, men at de kan bli flinkere, og at de har en tanke om hvis Satiriks, eller 50-80 nyhetskanalen forsvinner, at de har en tanke om bevissthet om at vi må ha inn noe kvalitetssatire som også produseres hyppig. Det håper jeg og tror de har da. Ja. Og så ellers så synes jeg det kommer opp en del, altså hvor mange var det før da? Altså det kan jeg ikke nok om, men jeg synes jo det kommer opp en del unge humorprofiler i NRK gjennom systemet der som sånn typisk NRK-system som får lov til å gradvis bygge seg litt, og noen fra siden får lov til å komme inn og lage en liten serie. Altså jeg synes de er flinke nok til å knytte seg til ting, hvis jeg skal tenke helt overfladisk uten å legge mine følelser og preferanser på hva som er bra humor inne i bildet. Da. Ja, for det var det jeg tenkte på. Sånn, for det var min følelse av altså, sånn store prosjekter, små prosjekter, ting skulle realiseres ofte sånn, jævlig målgruppefokus som ble liksom verre og verre uten at jeg liksom var på en måte tjukt inn der, men bare så det fra sidelinjen at at i stedet for disse personene liker vi og har noe å fare med og synes passer inn i NRK-profilen, la oss se hva de kan lage inn i vår pengebinge, så er det sånn, oi faen, nå gjør du jævlig dårlig på jenter 19, faen, det her er mitt høl, hvorfor treffer ikke jeg her? Da er sånn der, nå skal vi ikke snakke inn i podcasten Sofie Lise, som er NRK og alt mulig sånt, men der var det ikke sånn, det var sånn, ok, hvordan skal vi tette igjen det hølet der? Ok, den hunden treffer godt i den målgruppa der, da tar vi den podcasten inn der. Problem solved, det er litt sånn The Wire numbers game-greie. Bare finn liksom virkemidlet, programmet som kan løse dette problemet, uten den der NRK-tankegangen i bunn. Altså på en måte, er disse profilene noe som kan gi liksom, NRK-lisensbetaleren som passer inn her og sånt? Og dere bare hentet inn på en litt annen type. Ja, min hønsj da, sånn Katinka hentet der inn podcasten deres, var ganske stor. Men at det heter på at dere to er liksom rette for NRK, ikke at det kanskje var så utrolig målgruppebasert at dere skulle få podcasten sin NRK. Det var ikke min feeling av det, men hva vet jeg da? Ja, det var, vet vi jo. Kanskje vi treffer kanskje sånn, jente 19 vi også. Hvem vet hvem vi treffer. Men jeg er nok enig, eller der er det noe som er bevist at funket, den podcasten vi klarte fra scratch å bygge noe, og så var det interessant for de. Så, men jeg er jo enig i det, jeg liker jo også tanken på, vi liker dere, eller deg som komiker underholder, hva kan du bidra med, i stedet for vi skal fylle det, og så vet man jo mer og mer hvordan NRK-systemet funker og hvilken rolle det har i samfunnet. Liksom, det har jo Harald og jeg snakket veldig bra om, synes jeg, når man skjønte det, da blir man ikke så mye sinnet på systemet man jobber i. Mm. Og det kjenner jeg meg veldig igjen i, for jeg har slåss mot det systemet så lenge jeg har jobbet i NRK. Men slå meg til, mer og mer til ro med at jo, om jeg fyller en rolle her, det er ikke dette prosjektet som er det mest edgy og absurde, selv om jeg er en surrealist og absurd komiker, og det er liksom min komiske retning, så skjønner jeg at det programmet får jeg ikke her. Da finnes det jo nå YouTube, Instagram, altså det finnes så mange plattformer, heldigvis da. Ja. Så jeg tenker at de gjør så godt de kan på det, så kan de selvfølgelig bli flinkere. Altså sånn, alltid. Det kan alle vi som holder på med, bli flinkere til det vi gjør, og være smartere og bedre. Og jeg er også helt enig med Lars at ja, de burde ha en plan på satire, når deres, ikke helt flaggskip, som kanskje er nytt på nytt da, men Satiriks, som er liksom neste generasjon, ja, hvordan trakterer vi satiren? Fordi det er jo en jævlig viktig retning. Ja, humor på samfunnsstoff, satire, altså det er jo
Er det vanskelig, eller er det at hva er det som gjør at er liksom ja, det, for først er det vanskelig, og så er jo den formen det gjøres i nå, og nytt på nytt, det er jo faen meg vart i 30 år, føler jeg, altså sånn. Og samfunnet har jo selvfølgelig gått videre, og nå er det mye mer personlighetsstyrt. Det er jo derfor vi har alle realities, og vi vil bare se hvem er denne personligheten. Mm. Og hvis ikke den personligheten har et fnugg av samfunnskritikk i seg, da er det så veldig tydelig, da er du meningsbærer. Så det er derfor mange komikere, tenker jeg da, liksom enten feminist eller klimaforkjemper eller hva faen, ikke sant? Ja. Da du blir så tydelig, for det er personligheten din vi vil ha. Og da, det er derfor kanskje en god satire nå er å finne de personlighetene som, jeg vet ikke hva det er, som sett at sliter litt da. Ikke nødvendigvis, eller gir et bilde på folk som sliter, som kanskje er et, som, jeg vet ikke, kan kommentere samfunnet på en annen måte enn man gjorde før. Det er ikke en one-liner lenger, men det er mer en følelse. Mm. Så, altså sånn. Altså, Simpsons er jo en veldig god satire på middelklasse, arbeiderklasse USA. Ja, Så jeg synes jo South Park også, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Alt det der, det er jo den smart satiren. Men det er uhorvelig vanskelig. Og da må du ha satse på folk. Altså, begge de storyene der er jo ganske sånn kule, vil jeg si, hvordan de ble store animerte serier. Er jo, det begynner som nesten ingenting. Simpsons begynte vel som julekort, eller var det South Park, kanskje? South Park? Ja, det var en slags julekort. Ja, stemmer det. Som bare er sånn, ja, men dette var jo rart. Ja, vi er rare og vi tar syre, liksom. Mm. Ja, det skal vi satse på. Ja. Så er de også genier. Ja, fy fader. Så det synes jeg, det er veldig gøy, men altså sånn, ja det er et godt poeng. Ja, altså, jeg synes det, ja. Og liksom sånn om Sofie og Lise. Sånn, Sofie, Lise og Fetisha har en egen podcast, og at jeg tenker jo liksom sånn, jeg velger å ha liksom tiltro litt i det NRK-systemet, og så er det fort gjort å steile for en sånn booking. Da. Det er jo en gave til folk som har lyst til å steile litt inn til NRK, og, sånn, og kanskje til deg også, Wolfgang, en gave å lese det. Mye content. Ja, det er mye content der. Hvor er tøye? I din chatgruppe der, det er mye content der. Hvorfor har vi holdt på den der, faktisk? Men, så det skjønner jeg også, og kanskje skal være om det er riktig valg eller galt valg, det får jo liksom tiden vise, og hvor konkret dette her fyller de skal gjøre til en målgruppe, vet jeg. Men om NRK i det store liksom, lydkabalen og lydkampen, da, sånn som jeg ser det utenifra, som foregår nå litt i Norge, der jeg føler liksom Schibsted prøver å skape den kommersielle plassen blant lyd i forkant at Spotify kommer, ikke sant? Du samarbeider med Spotify, gjør du ikke det nå? Nei, det er det alle tror, men gjør ikke det. Det gjør ikke det, nei. Vi alle samarbeider litt med Spotify, ikke vi nå lenger. Ja. Jeg gir dem RSS-feeden min, så får de lov til å tappe den. Ja. Men at Spotify kommer inn, altså alle, og andre store aktører kommer inn, ikke sant, så prøver vi. Nå er det liksom sånn en sånn, vi er jo midt oppe i en sånn, ok, hvordan lander vi lydbildet, og et lydbilde som blir mer og mer populært som form, da. Og at NRK gjør den bookingen, så vi er jo regne med at ikke hun får, og de får det som tilsvarer en kommerslønn, og at samfunnet utvikler seg litt, og at alle vet hvem Sofie Lise er, og at hun legger ut reklame på sin Instagram samtidig, at det kan jo ikke være sånn at du går inn i NRK, nå skal du være en del av, det er jo ikke en annen nasjon, eller det, altså det er jo ikke noe. Men det er mange som har de, på en måte, jeg tror det er spillereglene er litt forskjellige der, både hvordan du forhandler det frem til, da, for det er det jo. Ja, og det er blitt myket opp, at nå, som Ronny, han har en lydkontrakt med NRK, ja. Så han kan ikke gjøre noen lyd for noen andre, men han kan gjøre TV. Mm. Det er så wishy-washy hele greia, så videopod, vlogg, hva er det for noe? Lyd, er det TV, eller er det video, eller er det nett? Ja. Men det er jo interessant, jo, men det er jo kjempeinteressant, for de må jo også, for det første, de må henge med i den utviklingen, og de må få lov til å henge med også, da. Ja. Så det er jo regler som da er, jeg vet ikke faen, det er sikkert fra 60-tallet, ikke sant? Alle regler fra 60-tallet burde vi ta en kikk på. Jeg tror det står i arbeidskontrakten. Ja, så, og det merker vi jo, det er jo det vi slåss mot litt, altså, så det bitte lille vi slåss, så er det jo irriterende, for eksempel, at vi ikke kan si hvor billettene kjøpes til Spektrum. At vi må si at hvis du vil kjøpe billetter, så
prøv å finne der du vanligvis kjøper billetter, kan vi si. Ja. Ikke sant? Så det er jo noe som er, du driter akkurat den lille der. Det er litt sånn Bård Hoksrud-tankegang. Du, dette er toskete. Få den vannskuteren ut på vannet. Og det er bare sånn, si ticketmaster, ferdig. Men igjen da, på det store systemet må det ikke være sånn. For ellers så vil jo, ja, men da vil jo, ikke sant, hvis vi sitter og sier ticketmaster der, og så en eller annen... En ja, statens billettservice, da. Da må vi ha postens billettkontor. Ja, men det er jeg enig med. Noe må det jo være for at... Ja, men da må staten ha alle kanaler, for hvis du skal kjøpe billetter på statlig offentlig arrangement, da kjøpes det, da vet alle at det er på Publitik. Ja. Ja, men det er nettopp det. Det er sånn der, men det er den der etikkhåndboka som ligger liksom og ruger over alle NRK-produksjoner, og sånn at man er redd for å liksom, få en eller annen sak, PFU-saker på seg og sånt. Og det, er sånn, det er største nedlaget for NRK, mellomledere og toppsjef, tror jeg. Det er det vi målt i. På en måte, sånn, det er tall og PFU-saker. Ja. Det, sånn, det, sånn, det er vel det som devaluerer liksom, hele liksom, tilliten og den her... Hva er det som er så viktig for NRK? Omdømme. Ja, omdømmekapitalen. Men jeg er helt enig med, jeg er helt enig i alt som blir sagt, men jeg bare alltid, jeg må bare undersøke, jeg snakker som liksom, aktør, da, jøgler i det bygget der. Ja. Og jeg har blitt kastet på huet jeg var ut før, jeg, av NRK. Har du det? Ja, ja. Ja, det har jeg. Vil du snakke ut om det? Nei, da, men det var ikke noe brutalt. Bare, vi har ikke, det var på bursdagen min, vi har gratulerer med dagen forresten. Vi har ingenting mer. Ja, men jeg er sånn, du, Lars, nå er det ingenting, altså. Og så kommer en annen sjef bare sånn, du må bare ut, og det er så mye spennende der ute. Altså, så det er jo liksom sånn, så, men jeg har alltid tenkt, liksom, og Martin får fortsette videre da, bli lager etter hvert programmer sammen med Mikkelsen, altså sånne type ting som jeg tuller litt med også da, synes jeg er gøy, for Mikkelsen er min største nemesis. og da er det jo, men det jeg synes er interessant med, siden jeg snakker som utøver, så er det jo liksom sånn, som komiker da, hvis du er da fullstendig avhengig, som jeg skjønner at en som hadde en sånn jobb som du hadde i NRK for eksempel, eller andre type vanlige stillinger som en vanlig person i gata, må ha rettigheter i et sånt bygg, i et statlig kontor, eller om det er i Discovery eller den type ting. Men vi som aktør og sånn, føler jeg i hvert fall aldri tenkt på det som på en måte noe jeg kan skjønne logikken i, hvordan tenker. For du kan si en ting om at det er målgruppemas i NRK og sånn, men i Discovery TV 2 så er det bare sånn der, det er liksom sånn, nå ringer de, nå er jeg populær igjen, ja. Ja. Eller, og så er det bare sånn, og så møter du på byen liksom par måneder etter, så bare sånn, ja, Lars, holder på med det du driver med, du. Og da har jeg fått et ternekast 1 eller en gang, da, så det er helt ute. At det er bare en sånn, det er bare en sånn kunstig form for, som er reell for de, og sånn de må tenke i de forskjellige husene, fordi de skal putte folk, presse folk og tryner ut til det norske folk, da, uansett om det er kommersielt eller statlig. Så de forholder jo seg til noe helt annet. Og hvordan en sjef som har sittet og trøkket inn på et lederkontor som kommer rett fra BI inn i Discovery, eller rett fra Steinerskolen og har gått trappegangen i NRK, at jeg skal da stå og irritere meg over at den personen, etter min mening, ikke skjønner humor. Det er et tøft liv, det. Ja. Det livet orker jeg ikke å ha for meg selv. For selvfølgelig, jeg sitter med komikerfolk hele tiden og snakker humor. Jeg snakker jo ikke annet enn humor. Og så da skal jeg irritere meg over at mamma i en eller annen kontorstilling ikke forstår hva jeg mener, eller er enig med meg hva gjelder humor og hva de bør ha på. Det sier seg selv. Så at man blir litt kastet ut, og nå er man populær og gjør det, så er det jo opp til meg om jeg vil bite på agne hver gang jeg har litt opptid, eller bite på det prosjektet, eller være med i det reality, eller gjøre det, opp til meg da. Og det er hele tiden opp til meg, er jeg ønsker å drive med humor? Liksom, ønsker jeg det? Og da kan jeg velge selv hva jeg vil gjøre som komiker, og stå for mine valg, og så er man i en sirkus og tar noe feil valg her og der og sånn, men det er hele tiden en mulighet for meg å jobbe med et eller annet.
Det er ikke en sånn avhengighet der, og der tenker jeg også på NRK som et sted. Det er, de skal ikke kunne matche lønnene til andre folk, sånn er liksom systemet. Mm. Og det er en del drit og liksom konservativ logikkregler fra 60-tallet. Ja, dere kan ikke si, jeg skjønner at det er irriterende for dere å ikke kunne si Ticketmaster da, men sier man det der så åpner det for det. Altså det er så mye, det er en sånn dominoeffekt som skjer, så jeg skjønner at det må være noe sånn rigidhet, og mange av de profilene som er inne der, som blir eldre, som vokser og blir store og populære, har jo alt å takke for den plattformen NRK er, at du bare kan, nei, nå har jeg gjort det TV-programmet, og jeg har lang tid til å utvikle det, og vi gjør det trygt og godt, og så gjør vi litt radio opp der, det er så de har fått alt det de vil, så er det opp til dem, skal du bare tenke plutselig, jeg har skapt alt dette selv, uten noe hjelp fra noe av dette huset her. Mm. Og nå ser jeg at en kompis av meg som jobber i TV 2 tjener så mye mer å få lov til å gjøre det. Ja, men da får du gå over til TV 2 da. Nå har du blitt så populær, men ikke glem hvorfor du er så populær. Det er jo talentet ditt og det, men også jævlig mange deler i det systemet, og hvordan det systemet er bygd som har gjort deg så populær på en helt annen måte og med en helt annen trygghet enn det du får i kommerset. For de aktørene som er i kommerset, det er ganske, det synes jeg også er mye, mye tøffere. Ja, de kanskje tjener bedre på sånn like profil, men de har det mye, jeg føler jeg har mye mer kniven på strupen, og mindre de skulle sagt på hva som skal lages og den type ting. Jeg tror kampene er vel så store i de byggene. Så det er, ja. Ja, det er sånn suttring på lønnen i NRK, det er sånn at man glemmer den tryggheten, og det på en måte rammeverket man er i, og på en måte skal du løfter frem, og det er et internt arbeidsmarked der som er helt sinnssykt. Ja. Sånn der, om du på en måte ikke trives et eller annet sted, så kan du få mulighet et annet sted, eller at du faktisk du kan hoppe mellom prosjekter og kanaler. Og sånt. Det er sånn liten internt arbeidsmarked der som er sånn ekstremt trygt, og, sånn, og da, du glemmer den lønnen, og da begynner du å se sånn, bli sjalu på de som er utenfor. Da har du mistet liksom hele ideen på en måte å være på innsida der, for det er jo mange eksempler på noen som kommer inn til NRK for en liten periode for å lage det de nettopp har lyst til å lage, de kan ikke lage noen andre steder. Drit at du gjør ikke det for pengene da, ikke sant? Er du holder på med lidenskapen din. Kanskje det greiene du har lyst til å lage her, det eneste sted du kan lage det, er NRK. Liksom, det er ikke noen andre kommersielle som skal ta i det der. Ok, så da får du en decent lønn til å lage det der. Du burde være veldig happy med det da, men så... Jeg er helt enig i det du sier der. Det er sånn der og da snakker jeg ut fra aktørside, da, altså vi som liksom skal foran og ønsker å være foran og presse frem hele tiden. Det er fort gjort, for jeg har også masse sånn agg der i sånne enkel situasjoner i NRK eller i Discovery eller i TV 2, altså på masse jeg har opplevd opp igjennom. Men så er jo det liksom sånn, men da må jeg også forholde meg til andre, for det er ikke jeg. Jeg kan gjøre bare mitt, ja. Og det gjør jeg også. Jeg skriver det jeg vil, gå på en scene, gjør det jeg ønsker, det publikummet kommer til meg, de som ønsker det, og så velger jeg å ønske å ha en podcast i NRK, eller ønsker å ha et program i TV 2, eller være med når de skal... Så må jeg forholde meg til en annen arbeidsgiver på det punktet, eller så kan jeg være helt fri, lage noe, komme til kanaler, si, vil dere ha dette, det skal være sånn. Ja eller nei? Ja eller nei? Nei, ja, nei, vi har lyst til å fikse litt sånn, nei, men da blir det ikke. Arrivederci. Mm. Altså, man kan gjøre det, men hvis jeg velger å gjøre det med andre, så skal man jo kjempe altså, men må likevel forholde meg til noe annet der ute. Og så, om jeg er enig i det, 100% ikke. Altså, hver gang, jeg tror jeg har aldri vært enig i det noen på et kontor har sagt til meg, på hvordan et prosjekt skal bli utifra det, men... Ja, da får jeg egentlig bare drite i det da, som jeg har gjort i en periode da. Ja. Er det ofte da, som du har møtt, sånn der, det snakket med Stian Blipp når han var her nettopp, sånn det her med at det er mange steder, og det kan være så kommersielle også, at det er at man kommer med en idé, og så er de du gjerne pitcher til, eller bare nevner ideen og snakker med ideen om, de evner ikke enten å ta ideen, eller at de faktisk tør å si sånn, fy faen, dette her var jo helt sinnssykt kult, dette her skal jeg ta med videre og bare gønne på den veien der. Det er sånn litt sånn beslutningsvegringsgreie, at sånn, kul idé. Kan du lage en pitch på det? Bare sånn, ja, men herregud, du har hørt hele greia her nå. Kan vi ikke liksom, er du interessert i å gå videre med det? Og så kommer du til, så lager du en enorm pitch på det, og så sier du, nei, vi er ikke interessert i den type innhold. Og så er det sånn at du har gjort masse merarbeid, fordi bare sånn at det er veldig mye sånn vegring for å vurdere ting, eller faktisk ta sånn eierskap til gode ideer, da, fordi at du vil se oppover systemet, hvem, at lederen dine backer deg, liksom, før du virkelig står der. Og det er jo sånn, det er litt kjedelig kanskje, jeg vet ikke om du har noen erfaring med det, men sånn pitchet liksom til folk som ikke har liksom noen sånn punch eller noen drive på liksom å dra det videre. Ja, det er det giftigste innen kreativt
arbeid inn. Ja. Det altså, hvis det null respons der, så det bare, ok, enten så dør ideen, eller så skjønner ikke den personen en dritt. Ja. Og det det jo også, eller sånn, jeg har ikke noen konkrete historier til deg fra akkurat det, men det jo selvfølgelig dritt. Nei. Men ja, det jo, pitching jo en egen kunstform. Du må ikke glemme det. Ja, altså, det men burde liksom skaperne ikke pitche selv, tenker du? Jeg synes, skaperne absolutt må pitche selv. Ja. Det synes jeg. Jeg vet ikke faen, jeg blir alltid spurt om å pitche. Så har jeg pitchet noe, så har jeg sagt ja eller nei. Ja. men det en gang, den ene gangen jeg har kommet med mitt hjerteprosjekt, her, dette vil jeg ha, vil dere ha det? Nei. Den vond, og den hverdagen vil jeg ikke ha. Så da er jeg sånn, åja, dette systemet skjønner ikke meg. Men jeg her, og jeg gjør det dere vil, og jeg gjør mitt beste. Men har du vært fast ansatt i NRK? Nei, aldri. Nei, aldri? Nei. Du har aldri vært, ikke noe, eller, bare sånne, kontrakter og... Åja, jeg trodde du var fast ansatt den her i dag. Nope. Men det var ute... Vi har sånn felleskontrakt, så Martin slipper å luftes, det jeg som luftes. Ja, så var det det som var liksom, din arrevidert siste, var liksom, luftinga. Fordi, liksom, det er for de som lurer på det, da. Så lufting NRK, det jo sånn fyrbegrepp, det ikke lov å si. Husker jeg var i lederen? Ja, jeg kan ikke ta det ordet i min munn. Nei. Og er det ulovlig? Leder har ikke lov til å si lufting, fordi alle vet at det er lufting og hva det er. Men det er bare det at du får ikke fornyet kontrakten din. Fordi alle skjønner jo at det kommer en sånn hvordan skal jeg si, NJ-sak, hvordan skal jeg forklare det for folk? Sånn fagforening som kan slåss for deg da, og dine rettigheter som arbeidstaker i NRK. Eller da tilkallingsvikar. Mm. Og er du 100% som tilkallingsvikar, da har vi jo behov for det. Ja, sånn, ja. Du trenger ikke å kalle deg inn, for du er her hver dag fra 9-4. Oh, ja. Så det er vel noe sånt, som jo er bra, og som NRK også har ryddet veldig opp i. Det forekommer sikkert... Ja, jeg ble ikke lufta. Det var ikke noe tanke om at jeg skulle... Det var ikke, sånn at fagforbundet kunne komme inn og se på hvor mye jeg har blitt brukt etter jeg ble kastet på døra. Det var ikke sånn at de kunne si sånn, men dere har jo behov for Lars. Dere ønsker Lars. Det var det ikke. Så det var ikke noe lufting jeg var inne i bildet på. Du var i lufta. Jeg var i lufta. Men det ganske... Hvis du ser tilbake på liksom, det å bygge opp en podcast fra bunn, altså det tar jævlig lang tid. Nå husker jeg ikke når dere begynte med deres... 2018, ja. Mm. Og liksom, når var det dere begynte å se traction på den? For dere gjorde alt selv? Brukte moderne medier? Eller? Ja, vi var på Rubicon i studio der, ja. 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 Ja, hva er traction da? Jeg synes jo vi økte jo hele veien på en måte. Men det er jo milepæler hele veien. Altså sånn, bare å få... 5.000 og 10.000 er jo helt vilt. Ja. Og så opp, jeg husker 20 var jo et mål. 20.000 var et mål. Det var et mål. I uka? Nei. Var det ikke det? 20 unike uker. I måneden, er det det? Per program. Husker du, vi møtte hverandre på en fest, det var en Bårli eller Ronny-fest eller et eller annet sånt, sånn, faen, vi har 40.000 i måte, jeg skjønner ikke, altså, bare, jeg får ikke det regnestykket å gå opp, jeg, ofte er det så mange mennesker som hører på podcast i Norge, ja. Hva skjer med disse tallene her? Ja, for jeg var veldig, og det er egentlig litt sånn enda, egentlig veldig sånn. Er det nok sånn, lyttere der ute? Jeg er opptatt av å ikke forholde meg til det der lyttetallet, for jeg synes det er vanskelig, og det synes jeg i hvert fall når vi startet med podcast før den podtoppen, og at et system kunne, altså det var jo ikke en som ikke hadde under 2 millioner lyttere. Jeg føler, altså skjønner du, altså folk la ut om det var, da var jo da Sigrid Bonde Tusvik og Lisa Tønne topp, veldig, Harm og Hegseth altså, og de kastet ut på Instagramene sine altså, jeg skjønte bare sånn vi har 5 millioner lytter altså, bare sånn, altså jeg begynte å regne på liksom at vi hvis ikke alle hører på alle podcastene så er vi en nasjon på 20 millioner innbyggere, men ellers så går ikke dette her tallet opp, og hvis noen, altså det var konspirasjonspodden med, som også var dritstor, som 800 000 litt, altså det var så sinnssyke tall og det var ingen som gjorde noe gærent av de som postet det, for det var bare sånn, man forholdt seg til sånne rare ting da. Så jeg husker bare, jeg skjønte faen ikke hva som, så jeg var veldig glad for når det kom et system som faktisk telte det på, selv om ikke jeg skjønner systemet enda. Men nå er jo da selvfølgelig ingen med i podtoppen, så nå er jo ikke det og da alle er med, unntatt Schibsted.
Moderne media hadde dratt ut sine de også, tror jeg. De kjører sånn en hver fjerde åpen, og veldig mange kjører mer bak mur da. Ja. Så har de sin egen greie og sånt. Men da er jo det kun på grunn av, altså sånn, jeg synes det er jo, ja, altså, jo de kaller det burst-sensitiv informasjon, mm-hmm. og så, men igjen, det er hvordan lure annonsører til å betale for et produkt som du ikke har helt kontroll på hvor stor reach er. For da kan du si, vi har 800 000 i reach. Men har du det? Ja. De dro penger på den tiden der før, mm. jeg tror jeg, altså, det var mye reklamepenger inn på bok tror, og wishy-washy-tall altså. Ja, det tror jeg også. Men det var jo, ja, det var sikkert noen som skjønte at det var wishy-washy-tall og skjønte hvordan bruke det. Det tviler jeg ikke på. Ja, det som er god selgere, ja. Og det har jeg stor respekt for. Altså en god selger. Ja. Fy faen, det har jeg respekt for. Jo, men, og det er en slange og en gud samtidig ja, altså. Det er brytningsmåten. Ja. Men ja, jeg skjønner det ikke. Men det, så, og jeg har egentlig alltid tenkt sånn der, og det gjør med stand-up og komikk også. At bare prøve å blokke ut alt det, fordi at det er jo ledere eller folk rundt, eller annonsører hvis jeg er på det markedet der man må forholde seg til disse tallene liksom. Og jeg synes alltid det er sånn ubehagelig, som for eksempel hvis jeg har en stand-up-forestilling som jeg har hatt nå, som heter Amofatig, som har blitt en suksess, og det å liksom mate på videre på det å ta et større scenelokale med en gang og så kjøre en annen plan enn det jeg har tenkt. Det liksom byr meg litt imot. Det var sånn, dette er lagd for en liten scene. Man gjør det på den måten. Og så bare stå i det, så er det liksom lettere å liksom ha fokus. Da blir man mindre inn i den karusellen der man begynner å forholde seg til de andre tingene. Da. For da kan jeg lage neste show, og det blir terningkast 1, og det kommer ikke publikum, uten at jeg føler at det er en failure. For jeg gjør fortsatt det jeg vil, og på det premisset jeg skal gjøre det, og det tenker jeg litt med podcasten også, som fra starten, når vi startet, som vi snakket om i sted, var sånn, ja, et mål om å få 20 000 lyttere, men siden det så er det egentlig bare sånn fokus på at det må være det vi... Hver episode må være jævlig bra. Ja, og det vi, jeg og Martin, hadde lyst til å lage det fra starten, og da hadde jeg fått et sånn siste nei av en pitch igjen til NRK. Okay. Og satt og tok en øl, da, på helt ekte, og liksom tutti frutti, han er et soloshow jeg har lyst til å lage, og podcast med Martin. For da er liksom, vi må ha et forum på en måte. Og det skal være det forumet, og det skal være det skal være, det prosjektet, og så kan andre ting være andre ting, men det med meg og Martin skal være det skal være. Og så er det nå populært, men det er ikke sikkert det er om 4 år, så hvis jeg begynner nå å bli forelsket i populariteten med podcasten, så er det igjen da, bare å sparke beina under oss selv. Vi må være glad i det produktet vi gjør, og verdien, hver mandag når vi samles og spiller mot hverandre. Mm. Dette er jo verdien. Og prøve å holde fokuset der. Da. Jeg tror det er det viktigste, og da blir det best mulig. Og da, i det store og det hele, hvis du har en det sånn tenker jeg, og det vet jeg du også, Martin, tenker jeg, vi tenker liksom, altså 200 000 seere eller lyttere som er på noe som er bare deg i noe greier, har liten verdi i forhold til 5 000 unike lyttere eller seere til det du gjør, til det du driver med, og de 5 000 bare, fuck yeah, vi digger det du gjør. Så se som popularitetsmessig, 5 000 unike folk som digger det du gjør, det fyller scener på ditt show det, rundt omkring, og du kan leve fint av det, og de respekterer deg på en helt annen måte og digger det du gjør, kontra de 200 000 som bare er litt sånn byttende, litt sånn, ok, nei, nå er vi lei av ditt tryne, for de har ikke det forholdet til deg. Og nå når vi har vært litt mer populære, man er litt mer og er med i ting, så er det liksom akkurat det som skjer. Liksom det, man får mer attraction, men mer attraction med folk som i en liten periode, yay, og så er det en ny. Altså, de har ikke noe forhold til det, det er ikke noe eierskap, det er ikke noe støtte på den måten som de 5 000 da, i den lille gruppa. Det tror jeg er ekstremt viktig, og det tenker jeg sånn fra aktørside at det er fort gjort å glemme da. Ja, altså det poenget der prøvde jeg altså å få fram en sånn stor sånn ledersamling, vet du, sånn, det var snakk om mye sånn musikk og radio og jeg husker ikke hva det var, og så sa jeg sånn, men må du huske, så prøvde jeg å si sånn, det er mye mer verdifullt med en. Da var det snakk om on-demand radio, for altså, sånn, klikke på et radioprogram, eller høre linært, det var sånn det som stod i debatten. Da. Og da sa jeg det er mye, mye mer verdifullt at en hører på
velger å høre på dette her enn at du har 10 passive billyttere. Altså det, fordi de bare så som alt større på linært. Det mye større tall på linært TV, radio fortsatt. Men verdien av det jo noe helt annet. Altså det ikke investerte lyttere, det passive lyttere som kanskje der for noe helt annet. For fredagskosen, for god musikk, for at de bare sånn, skal se på det, profilene, whatever da. Men det der at du skrur inn på ett program, en profil, altså en ting som blir lagd, så verdifullt, og de er gjerne lojale og trofaste og kan bli med videre i reise med andre ting. Da. Så det som det to veldig forskjellige verdener. Men tror du det for aktør? Altså, jeg tror det en kjempeverdi for de utøvende da, ja, som står i det. Yes. Men jeg tror ikke det noe stor verdi for, eller altså verdien er annerledes for et NRK, TV 2 eller Discovery på akkurat det. Og det liksom det, den der prøver jeg liksom, og det må jeg liksom bare forstå, selv om jeg ikke forstår det store, eller, men at det et skille der da. Mm. At de, for NRK kanskje det liksom viktig å ha alle disse passive lytterne, eller for TV 2 så de fornøyd med det, for det holder med oss, altså med liksom større programmer eller riktige programmer, å få denne mengden. Men for oss som utøvende, så har det jo ekstrem verdi. Jeg vet jo sånn, Morten Ramme i sin tid på Man Show, når han var sidekick der, og ble jævlig populær på det. Jeg vet da faen hvor stor verdi Man Show har i ettertid, eller i der og da for TV 2. Det aner jeg ingenting om, men jeg var såpass ung da, så jeg kunne i hvert fall ikke noe om det et viktig program for TV 2. Men for Morten var jo det helt ekstremt viktig å ha de, si 50 000 blodfansa fra start som følte de oppdaget han, som har blitt med han inn i Nydalen, blitt med der og bygde på. Så den kjernen der jo ekstremt viktig for han da. Men for hvor viktig det for TV 2, etter faen, ja. Det sånn, men Harald Eia, Bård Tufte, så sånn, det jo riktig du sier at det sånn sendeskjema, porteføljen som viktig for liksom, kringkasterne. At liksom, du har en sterk fredag, du har en sterk morgenshow. Ja. Det liksom det som suksesskriteriet. Men altså, det jo, hvis du først også da, ikke så mange som kanskje husker enkeltprogrammet til Harald Eia og Bård Tufte opp igjennom, men de byr jo også da, lojale profiler i systemet da. Så man kan jo si at kringkasteren kan jo benefit av da, at de har, selv om det på en måte, det gavner liksom aktøren veldig, så hvis aktøren da liker å være i det hos den kringkasteren, så blir de veldig lojale og fortsetter å lage ting der, da, og stikker ikke til Schibsted når sånn, det kommer noe masse penger på bordet. Da. Men hadde Harald og Bård fått fortsatt å ha den NRK-historien som alltid dras opp med suksess på, det ikke sånn som før når Bård og Harald fikk holde på. Liksom, hadde de hatt det hvis ikke det ble suksess? For det var jo ganske suksess. De gikk jo liksom grader i det systemet, grader, men det ble jo en suksess, dette de lagde. Det så vanskelig med NRK-suksess, for liksom det sånn der alt, det ingenting som nesten ikke ikke-suksess, eller sånn type linært, så alle får jo tall da. Det det. Jo, men også var det jo det da, som også de sier, det var det eneste da, og det var det eneste rare unge program, ikke sant? Ja. Det ville jo alle unge se, så det var medium, i hvert fall på Lille Lørdag, sånn medium antall i et NRK, som vanligvis forventet millionen på alle programmene. Der var det 300 000. Og så med Team Anton som var på 800 000. Liksom. Ja. Nå hiver jeg, det kan gå til dette er helt tror, feil, men det er mitt det er inntrykk av det. Ja. At, og da piker det jo virkelig. Da. Og så etter det, kanskje det er piken, at det er 800 millioner på nytt på nytt og sånne ting, og så etter det, jeg husker alle TV-program jeg har vært med og lagd, det var sånn, jo, men dette er ikke så gærent i dagens mediebilde. Og det begynte på 450 000, og så sist lagde jeg 180 000. Nei, men det er ikke så gærent, altså. Mm. Det er ganske greit, faktisk. Men var det sånn typisk? Ja, men det er jo så, tallet er jo liksom sånn, før du har sagt takk for i dag, så er jo kampanjen ute med å skrive en, altså jeg var jo på det Petre Gull nå, og ledet det, altså faen, jeg har jo ikke fått blitt edre før VG har en bilde av meg og Annika som var programleder her, med bare, ser fall! Og så har det gått. Ja, det står, stemmer det. Så er det bare sånn, det er det sånn at, altså det har jo ikke fått, folk har jo faen ikke fått klikket seg inn på programmet enda, altså og sett det sånn som man konsumerer ting. Ja, det elsker. Og så er det bare sånn bittelite sånn fall i forhold til sist gang da det var korona, så det ikke noe sak egentlig i de tallene. Jeg hadde skjønt det hvis det var bare sånn, dette et fast sesong som nå på grunn av noe har gått ned liksom fra 500 000 til 100 000. Det jo en sak. Det jo den kulturjournalistikken til VG, den er ikke helt på høyde med gravejournalistikken liksom, i samfunnsavdelingen der. Det jo sånn der hver gang, hvis Kygo har streamet litt mindre, så er det sak på det. Jeg synes
Kygo, Sigrid, Aurora eller sånn der eller spesielt Petre, hvis det endte sånn jeg tror VG elsker å ikke dekke Petre ting. Ja, det det. Og hvis det noe fall, sånn, det jo, fall, så det det er skipsen sadismen da. Eller, altså, sånn, det det. De elsker å sitte der. Og igjen, ja. Sikkert motsatt også, da. Sikkert med morgenprogrammet på NRK, hvis de har noe tall fra noe VG-satsing eller noe Discovery, så det sånn, oi, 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 oi. Jeg tror, jo, vet du det, enda, ja, det jeg tror de mer arrogante og egentlig jævligere, at vi kommenterer ikke de gang. Nå ja, ja. Det dårlig, men hvem faen er det, tror du? Ja. Men har du noe insight på hva Schibsted og VGTV-podcasten om de gjør noe bra? Altså, vet, er det noen som liksom har fått viska noe volym? Også? Altså, de har en lytterskala på... Nei, bare kun. Ja. Jeg har ingen skala. Papaya altså, har siste papaya er på 800 lyttere. 800 lyttere, og så er et minustall i Schibsted nå på 1,2, tror jeg. Så siste gang jeg snakket med sjefen i VG, jeg har ikke peiling. Jeg fikk en sånn cirka-tall en gang, på en måte, hvor mye fallet var på. Litt sånn typ at det gikk ned til en fjerdedel eller en femtedel av det var, da. Ja, det må det jo. Men det er jo helt naturlig også, liksom. Ja. Så synes jeg at det er kjedelig at liksom Schibsted må trekke, og det skjønner jeg også at de tar det bort fra podtoppen, at det ikke skal være synliggjort det, for da kommer det jo bare sånne negative saker ja, som gjør det. Men det er litt sånn synd, for det er jo ja, det er litt den der som jeg aldri skjønner, at vi ikke kan bare være med på sånn ja, som jeg snakket tidlig om i min podcast, så bare sånn, nå russerne driver og manipulerer nyheter og den type ting, og så bare sånn, men når vi alle vet det, hvordan kan vi gå på? Altså, og det er litt det samme, bare sånn, vi alle vet at nå VG prøver på noe, få betale, liksom lage et sånn, som ikke er noe nybråtens, men vi har i Netflix, vi har det, det er sånn, det kommer til å bli i fremtiden sannsynligvis, med lytting og den type ting. NRK slipper fordi de har sin greie, men må forholde seg til å få alt inn i appen, for de kan ikke fyre alt ut i de andre kommersielle store aktørene. Altså, dette er jo veldig enkelt for alle å sette seg inn i, og da er det sånn, ja, i begynnelsen, at disse podcastene som har ligget fritt ute, går ned. Ja, selvfølgelig. Folk har jo faen ikke... Appen er jo ikke oppe og går igjen da. Mm. Altså, selvfølgelig, de er på null, lyttere. Ja. Og så skal vi se da, om det går å bygge det og få det til da. Mm. Men, har dere tatt den vurderingen der? Ble det spurt noen, altså, om ikke Schibsted, men en av de andre, bare sånn, vil dere gjøre et lignende samarbeid, gjemme dere bak mur, og få fette godt betalt? Eller... Altså, har dere hatt et dilemma opp mot når dere skal inn i NRK og sånt? Også? Vi har ikke hatt et dilemma, vi har hatt muligheter. Ja. Så valgte vi... Det er kanskje det riktige måte å stille på. Der, ja. Glasset er halvfullt. Glasset er halvfullt. I vår duo så er alltid glasset halvfullt, det er ikke halvtomt. Vi hadde tre halvfulle glass å velge mellom. Ja. Men, tok vi det ene. Jeg synes det jo, dere har gjort det riktig, altså, godt og fått av eksponeringsmaskin til NRK på toppen av det publikum dere hadde. Altså, men det må jo være sånn... Hva sier liksom kollegaene deres som er i Schibsted og VGTV, sånn type, synes ikke de der, de har jo like mye innlighet i de programmene de lager, tror jeg, men så er det sånn, de har tatt penger og kuttet lyttemassen med 80%, altså, synes ikke det er litt kjipt, når du ser på en måte at dere ligger sånn topp 3, topp 1 på podtoppen og har bare maks eksponering på det kuleste tingene dere gjør gjennom uka? Jeg, i hvert fall føler jeg at jeg, for vår del, hvorfor vi valgte NRK, er jo på grunnlag av at jeg tenker jo, og Martin da, altså vi er veldig sånn nøye på at dette er, å se liksom dette prosjektet for det er, og det er liksom kjernen til meg og Martin i vår humor, elsk og vennskap. Mm. Der har vi fortsatt et potensiale til å nå folk. Vi er en voksende podcast. Ikke sant? Det startet litt sånn internt, kanskje litt sånn Oslo Ring-miljø rundt i kultur, som begynte å liksom like det litt, kanskje. Og så merket vi at den blir litt sånn større, at ja, faen, det er liksom sånn, det er et potensiale til at flere kan oppdage denne podcasten. Så på vårt, det var veldig enkelt for vår, det er for tidlig, uansett tilbud, uansett sted vi er, til å gå bak noen betalingsmur nå. Det vil skade det prosjektet vi har. Mm. Og så strider det litt imot hvordan det prosjektet er, og det er liksom litt mer sånn autentisk mellom meg og Martin i vår tankegang, og da hadde det føltes hvertfall liksom veldig feil å gå inn i et sånn litt sånn, i anførsel til en ekskluderende prosjekt, der vi på en måte plutselig da fra
bevisst aldri ha reklame, som et valg vi tok. Vi gikk jo glipp av masse penger da også. Ja, for men, dere hadde aldri... Aldri reklame, og ikke ville det, til at det liksom, for dette skulle være et overskuddsprosjekt. Dette skal ikke handle om å få til noe, og skulle være noe annet enn det det skal være, og hører du på dette, så er du med i noe som er autentisk mellom oss, og da føles det veldig rart, og for å bli med i den autentiske opplevelsen at og høre på to folk som sitter på en kafé eller et sted, og bli med inn der. Før det, så smell over disse pengene og kom deg bak denne lukkede verden. Føles litt rart i det forhold til det prosjektet, så det var det, og riktigheten og ønske om å gå til NRK på den måten. Det sto mellom til slutt liksom fortsette sånn som vi gjør, og bare ha det som et overskudd, ikke tjene penger, eller tjene noe penger, men gjøre det NRK som riktig alternativ. Da. Ja, og det var veldig riktig for oss. Og litt sånn med faglig også, at vi synes jo det er gøy. Men Lyd har jo veldig faglig bra miljø på Schibsted også, alt det, men det er liksom ja, noen i det faglige miljøet NRK som vi liker og ønsker å liksom utvikle oss litt på det og kanskje gjøre andre lydting også. Ja. Det er en bra faglig miljø her på Telenor Arena også. Det er meg, og så er det han ved siden her. Og, og hver helg så er det jævlig store faglige artister i sidebygget her. Prøver å bukke de alle sammen, men ingen som gidder å ta turen opp hit. Det var nesten Hans Zimmer fikk opp her, igjen. Jeg prøvde på han. Gjorde det? Ja, jeg var jævlig close. Med å få Hans Zimmer hit? Ja. Jeg gikk jo via en viss anerkjent Grammy-nominert produsent, som da kjente han selvfølgelig, personlig. Bernhoff? What? Jarle Bernhoff? Nei, produsent. Nei, det, altså. Han produserer jo live. Han lager jo disse... Nei, han produserer musikk, ja. Ja, live, han looper jo ting. Ja, absolutt. Vi kan godt si at du har riktig, Lars. Ja. Skal vi gå ingen har hatt riktig til noe. Og det var sånn der, så bare gjorde en sånn introduksjon da, på mail, og jeg bare sånn, da kjente jeg liksom hjertet, ok, nå nærmer det seg liksom. Og da var det sånn på en, det var tre ledd til den personlige assistenten skulle sjekke kalenderen. Ja. Og så måtte jeg liksom bare, ok, hva skal du gjøre, hva har du lyst til å snakke om? Jeg bare sa, jeg var veldig vag da, sånn der, 10-30 minutter, I'm happy for everything. Ja, ja. Så det er litt sånn, burde kanskje vært litt råere pitch da. Ja. Men du sitter der bare sånn, faen, dette er jo faen. Og så kommer han Zimmer opp i kopifeltet etter hvert, ja, sånn der ute i tråden der, og sitter og biter negler, og så bare sånn, faen, så det er jo, dette her må jo skje. Han skal jo være der nede, og det heisen opp hit, og så bare se på litt bilder av seg selv og prate litt skit i 20 minutter. Ja. Det må jo gå. Og så bare sånn der, nei, han har dessverre ikke tid til det oppe i travle turnéprogrammet. Og så bare sånn, ok, jeg skjønner jo det 100% på turné, ikke sant, i 40 land. Siste du gidder å dra på sånne små lokale podcaster og hive vekk en halvtime-time og gå tur i skaven, ja. Det var bare sånn, jeg bare gikk meg inn i det der, og bare med sånne forhåpninger, ja. Og så bare sånn, åh, faen, altså. Ja, der var det nære, da. Ja, var nære. Nå har jeg mailen, altså, da. Ja, men du må jo prøve å få backstagen opp her, at det tilfeldigvis er i studio ditt. Ja, sånn, ja. Ja. Få liksom, The Weeknd opp her, og bare sitte og henge litt. Faen, det hadde vært med. Ja, potensialet her er stort. Ja, altså det er jo tilsig her. Ja, beste konserten jeg har sett i mitt liv er her. Beste? Hva er det for noe? Kanye og Jay-Z. Ja, var det? Ja, det var da du kjørte så mange runder med den der Niggas in Paris. Ja. Kan jeg si Niggas in Paris? Nei. Nei. Det må blipes ut. Det må blippes ut. Kan du få inn et bilde av blipp? Det har ikke blitt gjort før. Ja. Hørte det, jeg sa det veldig fort. For å snøvle meg gjennom Niggas in Paris. Ja. Nei, det tror jeg ikke du kan si. Den låta bør vel ha, den er vel bløra ut også, enn in Paris. Mm. I titteren, ja, for at du skal komme på, men... De spilte vel 9 ganger på rad på slutten. Jeg var også der på den konserten. Det var det, ja. Beste jeg har vært på her, det er Adele. Ja, det kan jeg se på. Hun var en jævlig morsom dame. Hvem? Jævlig morsom. Adele. Ja. Hun var en dritfølgelig. Ja, jeg har hørt masse på Adele. Ja. Er det Englands Jan Eggum, er det du sier? Nei, Englands Dolly Parton. Jo, men Jan Eggum er også morsom. Dolly Parton er også morsom. Ja, jeg har vært på konsert med Dolly Parton i Spektrum en gang, ja. I Spektrum, ja? Ja, hun var også jævla morsom. Første konserten jeg var på ever i mitt liv var James Brown i Oslo Spektrum. 12 år gammel. Fy faen, for det er rått. Det er faen rått. Ja, det er kult, da. Pappa tok meg med. Han var en gammel da, men det var en stiv i hoftene, men det var jo, jeg husker jo fortsatt liksom noen ting, bare 12 år, husker jeg. Ja, det er kult. Først er jeg på Spektrum, Beastie Boys. Nei!
Helst ikke. Og det beste jeg har vært på i Spektrum, beste konserten jeg har hatt, det henger på veggen her i studiet ditt, Prodigy i Spektrum. Var de i Spektrum? Mm. Det var, var mange ganger på Sentrum scene og sånt først. Invader, når de, først jeg følte at det var liksom Invaders Must Die-albumet-turnéen. Ja, ja, ja. Det var det. Ja, det var ikke folk med kvalme, fordi den bassen, de hadde så mye bass. Jeg stod på første rad, ja. Ja, men da, ikke, da står du for nærme. Ja, det var helt rundt. Men det og Green Day, da husker jeg folk kom ut og hopp, kastet opp og sånt, for det var så mye bass i Spektrum. Så det bare øka mennesker innvender. Åh, det sånn ny historie, for jeg, alltid, det sånn, jeg føler alltid at vi er sånn nisseland oppe her, og sånn, det sånn når musikken kommer til Norge, altså sånn Njordhallen og Otis Redding spiller i Njordhallen, og alle bare, åh, fy faen, det, dette ble litt svimmel, jeg var litt lenge. Altså, vi har sånn, det så veldig norsk, sånn der, og så kommer bassen til Norge, så alle bare spyr ut. Altså, vi er så jævla nisser. Vi er, det er litt sånn South Park-greie, det er faktisk. Ja, men vi er så spyr. Og jævlig bra konsert. Ja, men alt som kommer ut i begynnelsen, det er sikkert sånn med sushi, og bare sånn, faen, det er dette. Altså, det er liksom sånn, jeg synes det var litt rart, og så blir det trend etter hvert. Altså, vi er en rar gjeng. Vi er det. Vi er en fin gjeng, er vi ikke det? Jo, jo. Altså, vi liker jo å snakke oss selv litt, men jeg har hatt så mye Asle Toye her i studio, at vi må snakke oss selv opp. Mm. Ja, jo. Men for det altså, er du gær, men jeg synes jo det er noe fint da, at liksom sånn hele den greia med at vi ligger liksom på utsida, er en reell effekt i nasjonen, at vi henger ikke helt med på ting. Og det synes jeg jo, det er jo en fin, jeg synes jo det er det charmerende med Norge da. Det charmerende med Norge, at vi kanskje kan få til hits a la hopper som en brattvurst, kan gå en mil i Spotify. Ja. Det var jo en tidlig humorhit. Det var en litt sånn på en måte banet vei for de kommende artistene, kan vi si det sånn? Jo, jo, jo. For Ylvis blant annet. Altså, sånn, det var, ja, men bare nevner i fleng. Ja. uten brattvurst, ingen Fox. Nei, det er... Det var, du hadde den beste dealen der. Du kom med ideen, og så lagde jeg låta, så dro Olli Wermskog ut og turnerte med låta. Ja. På VG-lista. Ja, det er fantastisk. Han tok jobben der. Og hadde på seg det pølsekostymet. Ja. Sånn, ja, det husker jeg. Ja, det var veldig, veldig gøy. Det var mange som ropte til han og hadde stand-up på sånn potte. Kan du gjøre det en brattvurslåte et eller annet sånt? Som en brattvurs. Men du har gjort jævlig mye bra humor-hits da. På, ja, ikke så mange hits, på YouTube, men... Ja, på YouTube er det jo å streame som et helvete. Ja, har du det? Jeg føler ikke med. Jeg mener jo å ha sett det. Mm. Jo, takk, takk. Hva er dine topp tre, eller hva er din egen favoritt av humor-hits? Det er jævla perfekt hår, som jeg og Lars lagde. Var det Adele? Nei, det var pre-alt. Det er meg i en plastparrykk og rosa trikotaktig, eller baderakt på trikken, synger «Jeg har så jævla perfekt hår». «Jeg har så jævla perfekt hår». På den slags Mr. Oiso-aktig bit. Ja, altså, den synes jeg står seg. Ja, tidløs. Den er tidløs, men sikkert ikke nok lyttet på, nei. Nei, jeg har ikke noen favoritter. Jo, altså, Adelen Hella ble jo... Det er faktisk, og det vil jeg si, er min eneste sånn tilnærmet like en viral hit. Du kan få gullplate på den der, kan du ikke det? 3, 4, 5 millioner eller noe sånt? Ja, hvis det er mulig å få en anerkjennelse i hardware på den, en gullplate, det vil jeg gjerne ha hjemme, ja. Det er en bra bursdagspresang. Hvis jeg vet ikke hvem som ordner med sånt. Men, ringer man noen? Er det Tono? Hvis du har kontakt med Tono? Ja, jeg driver og snakker med dem nå, ja. Ja, det er plateselskapene. Det er noen som lager det greiene der. Men du kan også ringe de som lager det og bare bestille fake. Ja. Jeg tar imot hva som helst. Men det var virkelig gøy, for da husker jeg var på en jobb i Fredrikstad første døgnet, og da var det sånn 100 000 som hadde hørt den liksom første døgnet. Satan. Og så dagen etter var det 100 000 nye, og det var det også, det var liksom, kom opp i 300 000 eller sånn, bare sånn, åja, dette er jo, det går så fort, ja, når det først er noe som folk liker. Var din Truls Svensen? Det var min Truls Svensen, ja. Fikk du gjort det, på en måte, hva heter det sånn, utnyttet han i julebordsammenheng? Ja, litt grann. Jeg sa ofte nei til det, fordi det er veldig, den er så neppå. At, ja. For det var flere som ville at, jo, om du kommer bak fra lokalet, starter låta, så synger du bare, eller? Så, som i utgangspunktet, ja, jeg skjønner akkurat det der, men du vet ikke at det er 3 minutter med rolig stemning til. Så det funker aldri. Jeg tror jeg prøvde det en gang, altså. Kunne du dubstep på fanskapene, eller kjøre noen jungle beats? Det skal jeg faktisk gjøre nå. Kjenner du det? Ja, det kommer tidlig 2023. Ja. Men det var veldig gøy. Og det er ikke min idé, det skal jeg også ha sagt. Det er ikke min idé. Det var noen andre Fredrikstad-folk som jeg jobbet med. Martha heter hun. Martha, shout-out til Martha der. Shout-out til Martha. Jobber ikke hun i Petro? Jo.
Ja, i NRK, hun og Frans Kjersten, som var regissøren min. Hun drev å pitche en sånn jævlig grov låt til meg, som måtte lage en sånn der et eller annet med fitta, et eller annet. Nei, det kan ikke ha vært sammen med Martha, ikke Leivestad. Nei, var det en annen ja. Ja, det er ikke Leivestad du snakker nei, om, eller? Nei, jeg skjønner hvem du mener, tror jeg. Men tenk på det, med, det var en ting jeg glemte i sted, det der med, det som jeg snakket med Henrik om, Flatseth, var jo, jeg har hatt en følelse av at komikere har, spesielt komikere har et litt anstrengt forhold til penger. Er du enig eller uenig i hypotesen? Det er anstrengt, jeg føler jo alle komikere. Jeg... Hvor pengene kommer fra, kanskje? Litt sånn type, hvis jeg snakker om reklame, hvem er avse, hvem er arbeidsgiveren? Jo, ja, det har de, men jeg føler liksom alle, det som jeg er sjokkert av, jeg føler at alle komikere er jo høyutdannet gründere med NHH-bakgrunn, alle sammen er jo faen aksjespekulanter, ja, men så faen til helvete kunnskap folk har på penger, så jeg synes at det er... Men det tror jeg, alt det tror jeg kom i befolkningen under covid. For plutselig startet alle med aksjesparing. Ja, fordi at du, ja, men vi snakker jo faen, hvis jeg sitter i backstage og snakker med komikere, så altså, er det nesten sånn, uansett om det er nykommer eller alder, så er det faen meg, det er jo som å sitte på backstage på BE. Altså folk er jo, så plasserer du der, og så krypto, men vet du, den er der nå, og så nei, når du får litt den slant der, så investerer, så gjør du det showet, så er det sånn, altså det er jo faen, det er bare, jeg synes jeg er helt overrasket over hvor gode folk er på sånne type ting. Ja. Mm. Men anstrengt forhold, det går jo litt mer på den... Hva er et anstrengt forhold til penger? Purheten, altså kredibiliteten. Kanskje hvor pengene kommer fra. Kanskje ikke, det er ikke anstrengt å ha mye penger, men at for eksempel gjøre reklamejobb, ta inn en sponsor, feste liksom sitt brand, sitt tryne til reklame og sånt. Og. Du har gjort reklame tidligere, og det er, sånn, det er noe, kanskje noe man helst vil unngå. Ja, nei, da, komiker, jo, eller? Men for fader, jeg var 20 år og studerte da, gjorde de fleste reklamene. Jeg synes det var utfattelig morsomt. Ja. Og bare å være på et sett, det er noe av det aller morsomste jeg har gjort. Altså sånn, bare det å komme som helt fersk på et... For reklamesettene er jo faen meg større enn TV- og filmsettene, sånn jeg har opplevd i hvert fall. Yes. Nå har ikke jeg vært på de største filmene enda, men det kommer. Ja. Men bare det, og det, jeg virkelig synes det var fantastisk gøy. Som statist, jeg husker først jeg gjorde det, bare sånn, sitte og se på en sånn lotto-reklame, og da hadde de leide en fyr som het Magic fra Polen, sånn, som var liksom Lottos ansikt ut av det. Og jeg husker jeg følte med på han, og jeg gikk inn i campingvognen som var hans, og der lå han og sov, og jeg beklaget meg, og så det jeg synes var helt nydelig. Elsket å være på et sett, da. Ja. Og så, men jeg skjønte jo ganske fort at, jeg kan ikke holde på med det, hvis jeg skal leve av humor. Og det, men dette var jo lenge før liksom, det. Og så, man får jo et tilbud. Og det er mulig jeg gjorde noe liksom, sånn. Men jeg tror fortsatt ikke at jeg liksom, lever av humor, på en måte. Selv om man er ganske langt inn i det, så er det jo det. Man må jo ta penger der man kom fra. Men jeg synes også, det er litt hvor hardt inn i kunsten du selv tenker at du er. Og hvor glad du er i materielle ting. Da. Er det frykten for at man skal liksom forpurre sine egne ideer og sin egen stand, altså at sin egen kunst? Eller er det at man er liksom litt redd for at publikum bare sånn assosierer deg, men nå er du den sjokolade? Ja, jeg synes jo det. For min del har det jo vært det. Jeg kommer også fra den generasjonen hvor det ikke var særlig fett. Så det skjønner jeg. Og jeg ser jo, skuespillere for eksempel, som er i reklamefilm, som ble store, og det, nå er jo reklamebransjen nede for telling, det er jo ingen som ser på noe reklame lenger, men når du for eksempel... Ja, det vil jeg si. Ja. Jeg ser i hvert fall, for jeg ser ikke så mye på... Jeg ser ikke på ja, sånn mye på reklame. Ja. Så det er ikke sånn at, den der... Linær TV er nede for telling, men reklamebransjen er vel oppåttet. Nei, det jeg mener er... Altså, Norge er jo kanskje et av verdens beste land på humorreklame, da, ikke sant? Stort, ja. Veldig... Det er så Fire in the Sky-reklamen. Fire in the Sky! Lotto-billere der, ikke sant? Jo, men det er jo tunge skuespillere. Det er jo Eidsvoll, Eidride, eller hvem det er, liksom, som er de figurene. Og ikke minst Stig-Henrik Hoff, som er vår helt nå. Hver gang han liksom sånn... ikke gjør skuespilling, så mister de kredibilitet for meg. Mm. Fordi de skal få meg til å ikke si Stig-Henrik Hoff, men Mr. Carnaby portretterer han, som var veldig bra, for eksempel. Så jeg synes det er noe sånn, men så jeg skjønner jo nå, det er jo helt nye tider, ja. Virkelig, og folk gir jo flatt faen. Ja. Så det betyr jo ingenting i det store bildet.
Där är det sån ja, där är enig att det går ju på sån att komiker att anstränga förhåll till var pengar kommer från går ju liksom bara på egen selvhøytidlighet, ja, integritet, ønske om kredibilitet, og ja, fordi at i hvert fall stand-up det veldig sånn pure form, det begynner å vaskes ut det også, ikke sant? At det nå det ikke et stand-up show som ikke har regi og tekstforfatter og den type ting, står fortsatt av og med den og den på plakaten. Det irriterer vett av meg. For eksempel, liksom, så jeg går jo liksom sånn, for jeg bare tenker, for det har ikke noe å si for meg, at det et tekstforfatter eller det, men det har noe å si for meg hvis man skriver av og med. Da skal det være av og med da. Da er det av den personen med den personen. Det er jo det. Mm. Da skal det ikke være en tekstforfatter der. Det skal ikke være en regi egentlig da. Da må det stå regi og tekstforfatter. Det synes jeg kan man begynne å ha på plakaten, ja. Ja, ikke sant. Fordi at den, det er igjen da litt sånn som NRK, sånn der, det ikke lov å gjøre Ticketmaster, men det skjer sånn gradvis, altså gradvis, så blir jo, det er mitt, min sånn lidenskap, og som, ikke, som kan absolutt debatteres, og som ikke jeg til hvert tidpunkt med frykt for stand-up-sjangeren, som er noe annet enn en monologforestilling på teaterscenen, som er noe annet ved den purheten, at du ser Martin, jeg går og ser Martin Beyer Olsen sitt show, dette har han lagd, på godt og vondt. Mm. Og det er stand-up-magien. Dette er liksom vitser på godt og vondt. Han har testet ut, han har prøvd, han har gjort alt dette. Han mener at dette her skal gå. Og vi går og ser, og den... Ja, er den personen god, så har den greid det, og så kan det være, så er det litt edgy å sitte der også, da. Hvis vi går inn og stand-up blir mer og mer helstøpt for hele familien, så er det for faen bare å gå, da er det liksom plutti-plutti-plott, der kan ta med hele familien, hvor som helst du går og ser stand-up, og da mister jo sjangeren sin viktighet og annerledeshet, da. Mm. Om det blir ikke dårlig, ikke si, det er ikke det jeg sier, det blir noe bedre, men det mister den der lille risikoen. Da. Mm. Og der, gjennom stand-up, så kommer jo alt det med litt at man føler man er som komiker, at han eller hun føler seg veldig pure, ikke sant? Det er det man gjør som komiker på stand-up-scenen i hvert fall. Så da blir det jo veldig sånn, å, du gjør reklame, det blir dissa. Mm. Du gjør det, det blir dissa sånn, og så er det en annen tid, andre personer som kommer oppover, så det har ikke noe å si lenger. Så man gjør reklame på Instagram, man gjør samarbeid der, man får bygge plattingen med hjelp av, hva heter det, sånne plattingfolk, og så legger man ut det, og så får man gratis ting og gratis ting, og så er det reklame, og så er det bare sammensurium alt sammen, og jeg er helt enig, det har ikke noe å si i det store, i konkrete bildet, men det store så kan man jo bare, jeg tenker alltid sånn, for jeg har diskutert det litt med Olli mange ganger opp igjennom. Ja. Kan du bare være med på det programmet? Det har ikke noe å si. Det er ingen som bryr seg. Nei, jeg er jo enig i det. Han sier det til deg? Ja, vi har hatt mange sånne samtaler da. Ja. Liksom sånn opp igjennom. Og det er jo ikke noe, utifra så er det sikkert ikke noe logikk i forhold til meg, hva jeg sier nei til og er med på. Og det er ikke noe logikk i forhold til at Olli gjør noe annet, eller at Martin gjør noe annet enn meg. Jeg tror ikke på det generelle bildet av folkets oppfatning at det er så stor... oppdagelse av at vi er noe forskjellige eller unike i valgene. Men det har jo noe for å si for meg hvordan personlighet jeg kan tørre å tillate meg selv når jeg skal være på en stand-up-scene og være pure i meg og hvilken holdning jeg skal ha til ting, snakke om, så er det litt rart for meg for eksempel hvis jeg skulle ha hatt et legge på dekke månen med noe plugs i håret ja, ja. Og kjøre Poseidon ut der eller reklamere for noe annet, og så skal jeg stå og ha den komikeren jeg trives med å være på scenen, da blir det noe feil der da. Jeg ser det. Så det jeg tror jeg er et sånn individuelt plan. Det gjelder vel litt sånn morality-ting også, for det er sånn der, ja. Virker som altså det er sånn, sånn skikter, og kanskje også generasjonsting, at unge, tenker sånn som Oscar Westerlin, og unge på en måte, sånn YouTubere, podcastere, pøser på med reklame, tar alle oppdrag, kjører på, høy omsetning, og det blir nesten sånn, i feeden deres, så er det sånn at innholdet deres er ofte nesten reklame, som de gjør sin greie ut av. Og reality-konkurranser og sånt, og sånne der reality-serier, så er det sånn, med kjendiser jeg er med, så er det, liksom det samme skal vi si, skiktene av kjentfolk, det kan være artister, det kan være YouTubere, whatever, da. Sånn at de unge, så kommer opp ha liksom mindre anstrengt forhold til å stille opp på ting, mens du ser sånn dere, Morten Ram og flere liksom etablerte. Og man kan også si at mange har såpass god økonomi at de ikke trenger å stille opp, de trenger ikke eksponeringen, men det er mange også som
som beholder seg helt unna alt det der, fordi at ikke fordi at det forpurrer eller at det bare vil ikke være en del av det. Jeg vil bare ha det sagt at jeg har en pris. Du har en pris. Så det bare å komme med et bud. Ja. Ja. Jeg har blitt kastet ut og vært blitt upopulær fra populær før jeg. Så jeg sier ikke at jeg aldri skal gjøre reklame. All reality. Alt, altså jeg, men det er jo den logikken du sier da, at du får plutselig når komikere begynner å få penger, ja. Så, og da blir det attraktivt for en reklamemerke å reklamere for å få gratis, og så med penger så kommer også behov for å være, ha ting gratis. Det er jo helt sånn ulogikk i hodet. Så jeg vil også snu litt på det, så er litt sånn kritisk da, på de unge som kommer opp helt annet bilde på de type tingene. Ja. Og sånn er det bare, det har jo ikke noe å si. Og jeg synes ikke en komiker som er ung, jeg ser på stand-up-scenen, bare fy faen, det er rå. Og så ser jeg den gjøre masse reklame på Instagram, så bare, det ødelegger ikke for meg. Jeg vil fortsatt elske den komikeren, så lenge jeg føler den komikeren. Da. Ja. Men så er det, hvilke komikere er det som du har sett, som har reklamert for noe som helst, som du liker? Jeg trenger ikke å nevne navn. Jo. Altså, jeg er reklamert for noe jeg liker. Nei, som liksom sånn... Jo, det er flere som jeg har, som er unge som kommer opp som kjører reklame. Så. Kjør navn. Nei, men jeg tenker ikke Norge da. Jeg tenker liksom å si et forbilde da. Nei, Norge. Jeg tenker Norge, altså på komiscenen her. Og det er jo en annen bare generasjon, men jeg synes jo også at... Også unge i dag er mye mer opptatt av penger og rettigheter enn bare det... Jeg er 35, altså det jeg var da jeg var ung. Så jeg hadde jo... Det er først nå artister har, også, faktisk. Ja, først nå jeg har en rettighet. Så de er mye mer... Og det tror jeg er positivt på det store bildet, men jeg har bevisst forhold til... hva får jeg for det? Hva får jeg... Jeg vet da faen, vil du være med? Altså, du skal bare gjøre en 5 minutter. Jeg vet da faen, jeg har ikke spurt hva jeg får engang. Så det blir sånn rart at jeg er veldig opptatt av penger, så jeg synes det er mye mer bevisst forhold til det. Og jeg snakket med en som var far til noen barn som var i den 18-19 års alderen. Og de var sånn, det som er kult er å bli gründer, bli sin egen sjef, ha penger. Det er jo litt det du ser på de YouTuberne. Det er kult å si hvor mye penger... Altså, det er fett, altså det er suksess nå, det er jo en sånn periode igjen. Før var det flaut å tjene penger, ikke sant? Nå er det bare faen, jeg tjener masse penger, og andre unge synes, det er faen, han eller hun tjener jævlig mye, det er jo kjempesmart, bra business, er sin egen boss, trenger ikke å bli herset av noen. Det er jo veldig, føler jeg, hvis ikke jeg er helt på min observasjon av det, men det er litt kult igjen da. Og inni der så ligger det jo mye kult da, at man gjør ting for å få opp sin egen business med hjelp av reklamepenger, hjelp av spons, den type ting. Det er jo en helt annen greie ved den fullverdige TikTok, Instagram, internettgenerasjonen der da. Ja, ja, men det er sånn, du tenker jo aldri på sånn der, husker du når Madcon begynte å reklamere for is? Så var det sånn, Stratos hvertfall. Var det Stratos? Hadde ikke de Stratos? Var det Stratos, eller var det... Ja, kanskje, også, ja, kanskje var det det var. Hadde ikke en sang til Stratos-reklamen? De hadde vel også det, ja. Ja. Og gjorde veldig sånn kjip... For å være liksom, rappere som aldri fikk det til, til å liksom gå og få en cover-hit, være med Grand Prix-glow-greiene. Ikke og Duap-albumet, men... altså Duap, og det er et album der, er vel Duap det heter? Nei, Duap, ja, fra 2004. Ja, men det er et album der de rappet på norsk også, som er helt rå, ikke det, som heter, ja. Åh, faen heter det, det er jævlig godt album, det holder seg. Etter 2004? Ja, det vet jeg ikke, jeg kan ikke tall. Etter, for Duap husker jeg den veldig, det var det skulle Madcon. Var den på norsk? Breake, nei det var... Det var på engelsk. Ja, for de hadde et album der Vinny og sånne er med på det. Det er norsk mest. De rapper plutselig på norsk. Jævlig kult album. Da var det jo sånn... det var litt nytt. Og da var det, og det var sånn, på, liksom du sier, det var liksom tid for... Da var ting kunne være sell-out. Og det kunne liksom være også... Ja, Karpa hadde jo den pante... Hadde en låt når de panta flasker også. Ja. Og det er sånn, nå er det hver gang vi møtes, og nå er det liksom stille opp liksom i alle sine favoritt reality-serier. Det er liksom null sperre lenger for å delta på ting, da. Det er sånn, og det er til det gode og det dårlige, skal vi si, vet ikke jeg. Ja, jeg vil si det gode og det dårlige, så lenge liksom den attituden de har i seg selv fungerer fortsatt på scenen og sånn. Altså, ja, og
det er vel bare egentlig sånn som, det tror jeg du aldri kommer deg foruten da, innkomikk å være en utøvende, så er jeg veldig for de nyansene som på en måte er lett å si, nei, det har ikke noe å si. Mm. Og da snakker jeg om deg selv, ikke sant? Du merker selv hvis du gjør noe, eller er med på noe, som bare, ah, og det har jeg gjort, og den, det er vondt å få mye av det, og en sånn, et miljø der du bare gjør de tingene, da føler du deg ikke noe liksom, til slutt. Men hvis du er en person som bare, jeg vil være overalt, jeg er det, jeg har den, dette er min attitude på scenen, og, mm. Som allerede er min komikk og mitt lynne, så har du ikke noe å si for den personen da. Så jeg tror liksom, det er litt sånn individuelt på det, og at du må gjøre det for din, din greie da. Mm. Så hvilke reality-konkurranser kunne du tenkt å være med på? Fangene på Forte. Jeg ble dessverre ikke spurt. Ikke spurt? Nei, det er jo nostalgi. Du vet at sømmen din er for høy, vet du? Nei, der hadde jeg stilt opp gratis. Gratis? De fangene på Forte, det tror jeg du får en telle. Altså, jo, jo, altså gi meg si en uke da. Gi meg en uke på Fort Boyard etter stengetid. Det kunne jeg vært med på. Jesus Christ. En felles venn av oss fikk tilbud om 1 million for å stille opp på... Fangene på Forte? Ikke fangene på Forte, men et visst utelivsprogram. Ja. Utelivsprogram? Utelivsprogram. Ikke for liksom bare narrow å søke. Baren? Altså uteliv? Ja, ute i naturen. Ute i naturen, ja. Ute i ja. Friluftsliv. Friluftsliv var det kanskje. Ja, det var et uteliv. Uteliv. Jeg begynte også liksom sånn barskolen, for lenge siden jeg gikk, var det så høy. Det er veldig dårlig ordforråd for meg her. Mm. Jeg drakk 2 øl i går, så det henger litt etter her. Jeg er faktisk ganske fullsjuk. To øl? Ja, jeg hadde litt flere dager før, men jeg merket at ja, det sitter for lenge i nå. Ja. For, altså, det er for mye, hva heter det? Straff. Ja, ja. Det er alderen, sikkert. Mm. For mye straff, for lite ja. Moro. Jeg prøver å vekte drikkingen med at det skal være verdt å bli fullsjuk dagen etterpå. Da må selskapet være verdt det. Ja, ja det synes jeg er en god regel. Det er en god regel, så jeg er fullsjuk hele tiden. Mm. Samme jævlig mye hyggelige folk, vet du. Sitter alene her. Mm. Jeg har vært det hver gang. Jævlig hyggelige folk rundt meg. Men 1 million, det er, da begynner du å snakke liksom en sum da. Ja, ja ikke om 5 år, så er det ganske lite. Standardisert? Ja. Vet ikke, har du blitt spurt om å være med i mange? Ja, jeg har blitt spurt, det går i perioder, hvis man er, ja, det er bare sånn gøy når man har vært i den bransjen. Det er liksom, du får noen sveifer der du på en måte, man holder på den stand-up-scenen, og vi turer går, jeg har holdt på å styre med det samme greiene, og prøvd å utvikle og gjort det siden jeg faen var 20 og drev med impro. Ja. Og styre og ordner og sånn, og i løpet av den perioden så er det noen ganger du titter innom og blir liksom populær, og at liksom folk vet hvem det er, og da ringer, telefonen ringer, og du skal være med på det, og vi har alltid digget det du gjør, og så stiller du litt, og så styrer du på, og fortsetter å styre, og så kommer disse telefonene tilbake, så det går sånn perioder, og da får man tilbud. Og da er det alltid på, jeg er ikke noe høyt anslått sånn, hvis jeg er med i et program nå, og får tilbud om et program, og jeg er med, så er ikke jeg den som på en måte fra kanalens side der ute blir sett på som virkelig trekkpast enda, der jeg kan, jeg føler ikke at det er en posisjon der bare sånn, ok, nei, da tar vi 3 millioner, eller yay or nay for meg, så tror jeg liksom, kanalen bare sånn, åja, jeg tenkte at det var hyggelig for deg å være med her, så det får du ikke. Ja, så skjønner jeg litt, noen er jo i sånn posisjon at de kan bare kaste en sum, og så vil kanalen bare, du, det er den personen vi skal ha med, og så kan vi fylle rundt. Mm. Vil du bli millionær? Hvis det kommer tilbake. Nei, vil jeg sitte i stolen, altså. Så nå har du fordi sånn... Lars tvang meg med, det kom jeg på nå, et sånn gameshow, nei, hva heter det? Ja, gameshow. Å fy, det var det verste jeg har vært. Fordi Lars trengte penger. Anders McCauley-greiene? Nei. Hva gameshow? Med Sturla Berg Johansen, når det var sånne quizmastere. Ja, quizmastere, tror jeg. Altså, pengene gikk til veldedig formål, og så fikk man, jeg tror vi fikk 10 000 for å være med, ja. Ok, hva heter det for noe? Åh, hva var det igjen? Vi var i hvert fall på lag med Fellberg, var det ikke det? Nei, det er vi to og... Ja, Tørnqvist var også med i den gruppa, var det ikke det? Altså, det er Sturla, du skulle liksom kjempe deg oppover. Men du kjempet mot Norge, det var Quizmaster heter det. Ja, Quizmaster. Og da spilte mot da, vi var lag mot en av Norges aller beste quizere, liksom. Mm. Så var det sånne spørsmål, så liksom, kom du, lyset kom nærmere dem, eller nærmere oss jo, og så måtte ikke gå i bånd da.
Det var jävligt gøy, husker jeg. Men da var det bare kun med fordi Lars trengte penger. Så man, altså sånn, når han trenger penger, så var det sånn, ok, nå må vi ha sånn og sånn deal, som en ræva deal, tror vi, men det ender alltid opp å bli en bra deal. Da. Så det jo det bra med Lars. Han jo han en indre kremmer. Opp ned hele veien ned på bakken, men klarer å snuse i sekunder før han skal lande, liksom. Så, men det viste seg da å være jævlig gøy. Så jeg har, men jeg har jo spurt om du vil være med. Jeg har spurt om du vil være med i Alle mot en. Er det ikke det programmet heter på TV? Quizprogram? Ja. Sett deg inn i bua med meg. Du er jo god på quiz. Jeg har ikke sett på det programmet. Det kjempegøy. Ja, vi får se. Pappa ser på det. Vi er god for det. Ja, jeg gjør det. Men det jævlig gøy. Altså det gøy, det jo gøy å bare sitte og se. Det sånn typ perfekt sånn TV-program du bare sitter og så bare lener deg tilbake og så det litt sånn. Men quiz alltid gøy, ikke sant? For du kan være med litt selv. Ja. De sekunder du kan være med selv, det det en sekund. Jeg synes det gøy å bare sitte og se på, i hvert fall binge. Men er det i bua, det spørsmål, eller er det ute og gjøre oppgaver på gulvet? Nei, det en gang det sånn, ja, det nå skal vi til, og så kommer det dun, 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 dun. Under pressure, for da det under presset, nei, under pressure, ja. Så da må du sitte i en rød stol, og da kan du få mye poeng, da blir det bare, da kommer Almås eller Solveig Kloppen, og så det liksom sånn, si at alle svarene i forbindelse med et navn, og så det liksom sånn, kommer det spørsmål da, så må du svare på 30 sekunder så mye du kan, det det eneste, du skal ikke gjøre noe. Men det var det den quizmaster også, en sånn 30 sekunders greie, da fikk jeg helt, da husker jeg ikke, altså byer i Østfold, hvor Sarpsborg-aktig. Det klarte, altså sånn, jeg ble frøs helt, så det er noe med det pressure der, så jeg skjønner pressure. Og jeg greide jo ting, altså bare sånn, hvilken forfatter har denne romankarakteren, eller noe sånt, så var jeg bare rett på, bare Anne Holt. 100% riktig. Aldri lest en Anne Holt-bok i mitt liv. Jeg har aldri hørt det navnet før, men bare Anne Holt. Så det var den uante krefter som kom opp når man var sånn quizfolk. Men bli med i den bua, det kjempegøy. Men gleden av da, for jeg svarte jo da riktig, altså jeg slo den quizmasteren. Og så det siste spørsmålet der, når jeg svarte, altså det ekte idrettsglede som jeg ikke har kjent på kanskje noen gang. Hvor det sånn ekte sånn yes, og lage, jubler og sånne ting, det har jeg ikke kjent på før. Nei, da må du komme på cagen. Ja, jeg spiller fotball. Der gjør vi det to ganger i uka. Ja. Nå får du den følelsen der. Er det lagfølelse? Det er ikke kødd det, altså. Nei, det er faktisk veldig sant, den følelsen der. Og irritasjon, jeg kastet en ball i trynet på en lagkammerat. Nei, men jeg hører det for mange som brekker beinet. Nei, han søte snille som et rassøl ut på banen der. Altså, sånn pirker og litt sånn frekk. Hva faen var det? Sånn pen fyr, sånn Kjelsås-spiller. Jeg husker ikke... Stian? Nei. Ja, jeg vet ikke, men han fortjente ikke ballen i trynet i hvert fall. Faen, var en ting jeg tenkte på, hva var det du snakket om før det? Quiz, altså hva han kunne vært med på, var ikke det jo, det stemmer sånn der, det var mamma og pappa, jeg tenkte, det alltid sånn der, hva foreldrene våre godtar gå på NRK1. Mm. Men sånn, nå har jeg bare sett veldig, jeg har lovt Markus Neby å se på julekalenderen, så jeg har ikke kommet i gang med det enda. Jeg tenker alt sånn, hva synes mamma og pappa av det, på de klippene jeg har sett hvor folk står og gnur seg mellom skritt, og at det sånn ekstremt Markus Neby pubertal humor. Ja. Og jeg var sånn der, jeg lurer på sånn der, alle mine sånn slektinger på Vestlandet, sånn 60-70-åring, sitter de som, hva sier de? Synes de er artig? Synes de er gøy? Er det gøy? Ja. Eller er det sånn, bytter over til en annen kanal, NRK 2? Jeg tror de fleste synes det er liksom artig nok, ja. Ja. Fordi at vi har blitt så vant til disse kjendisene som konkurrerer litt ting, og så jeg har sett alle episodene igjen. Har du det? Ja. Ja. Synes det er artig og fint, det. Ja. Ikke spurt, må man bli med. Det kan hende at jeg har fått en mail, jeg var på Bali. Jo, men jeg synes å huske, når det kom på, så synes jeg å huske at jeg har fått en mail om det greiene der. Ja. Men jeg synes at det er fint og artig å være en sånn type julekalender som er, da. Det er vel ikke noe sånn, er det noen julekalender, altså... Altså julekalender som i sånn psykokvalitet og sånn, det er jo de til barna, de blåfjellene og... Ganske bra, faktisk. Ja, de der, hva heter det med Vidar Magnussen og Iselin Zumba og sånn? Jeg sitter og ser på det, sant? Jeg tenkte jo sånn, det gidder jeg ikke sånn dramamessig, men det er jævlig bra håndverk. Ja. Altså, du ser at det har splasjet mye penger i de her juleseriene, det kommer vel bare annet hvert år også. Ja. Jeg har jo kjent det sånn, jeg har litt lyst til å være sånn skuespiller i barnefilm.
Ja. Litt lyst, for det så jævlig mye dårlige skuespillere. Og så skal du inn og redde dem. Ja, jeg skal inn og redde dem, for sånn der, vi tøyser alt med datteren min, så sånn der, hør på hvordan de sa den replikken der. Mm. Altså, de må leve seg inn i det, ikke sant? Og hvem synes det er helt hysterisk, så gjør vi det sånn, sett på pause. Og, altså, for det, liksom, det er noen litt sånn stive C-skuespillere som er med der, liksom bare leverer manusreplikken. Mm. Ja. Så da kjenner jeg liksom kicket for å gjøre en cameo kommer, smygende sin. Ja. Viser dem hvordan det er. Jeg viser det innom og viser litt. Jeg kokker nå, og så står jeg på setet. Ja, ja. Så bare choker fullstendig med lyskaster i trynet og regissør og kjefting. Jeg kunne choket der, altså. Ja, det er det flauste, liksom, hvis man går inn med litt sånn attitude, at man skal inn og rette opp til, og så choke. Liksom. Jeg tror jeg måtte ha vært fyllesjuk eller drukket bittelitt, hvis jeg skulle vært på filmen. Altså, helt seriøst, jeg tror ikke jeg kunne levert men meg som litt fyllesjuk, med litt reparering, det er... Ja, jeg har store tanker om meg selv. Men det, hvordan går det med... Du sa du opp i NRK for å lage den podcasten her. Altså, er dette jobben din nå, podcasten? Ja, det er 100%, fordi liksom. Dere gikk inn i NRK litt før jeg... Eller jeg visste jo at jeg skulle ut i NRK. Ja. Jeg visste liksom innerst inn at det her kommer ikke til å gå veien. For vi gikk jo til NRK fordi at du var der. Ja. Vi vil tilbake til Wolfgang. Jeg visste innerst inn at han skulle ut. Så. Ja. Mure frigjort noen midler her. Vi fikk garanti i kontrakten, så at Wolfgang er her når dere kommer. Så hadde de lurt oss da, fordi han skulle ut litt etterpå. Nei, det var... Jeg sluttet i juni, men jeg skjønte vel... Altså, jeg skjønte hele siden starten jeg startet utenfor at det kommer til å bli et problem på et eller annet tidspunkt. Og så ble det som en sånn... Jeg tror covid gjorde at mange glemte det, og så var det ganske usynlig. Jeg drev liksom... Jeg snakket ikke med, altså jeg gikk jo rundt på NRK uten, altså visse veier, altså det var ganske ekstremt, altså fordi jeg ville ikke ha noe som helst snakk om podcasten på NRK-huset. For jeg var redd for at det på en måte var sånn, har du sett podden til Wolfgang, og så snakker han med henne, og så går det til en sjef, så bare sånn, ja, men gjør han det utenfor NRK, og så setter jeg i gang en smørje da. Mm. Så jeg var sånn, hver gang noen nevnte det eller snakket om det, så bare bytte jeg til meg en gang. Jeg vil ikke ha noe snakk om det, og så gikk jeg egentlig for meg selv i NRK nesten et helt år. Jeg gikk i visse trappoppganger hvilket jeg møtte folk, og jeg satt meg aldri i kantina. Jeg bare styrte under alt av NRK-folk og mellomledere. Du ble det helt paranoid. Fakta. Ja, men jeg visste at det var et slags tidsspørsmål før det gikk. Det var med en gang så ble det litt trøbbel, da. Spesielt når jeg drakk meg full med han der Martin Daniel i CLMD, ikke sant? Tømte en cognac her, ikke sant? Så bra ut når jeg skal drive og liste CLMD-låter uka etter, da. Den tar jeg, den skjønner jeg. Det var ikke så spesielt lur. Og så er det sånn der... Det klassiske NRK-stil, egentlig. Bare, ja, aldri vært spilt med CLMD. Det var faktisk jævlig mye CLMD det året der, og det var... Og så var det masse nye ledere om strukturering, og så ble det sånn, den saken døde litt ut, og så kom covid, og så var det sånn veldig sånn vag forståelse at du kunne holde på litt, men jeg måtte miste radioprogrammene mine da. Ja. Og da tenkte kanskje de som jeg forhandlet med, da, sånn, for jeg visste at den kunne komme opp som et slags alternativ, så okay, hvis den kommer opp, så bare tar jeg bort radioprogrammene. Mm. Og så la som det er kjempekjipt. Mm. Jeg tenkte sånn, det var kjipt å miste radioprogrammene, det jeg var veldig glad i det. Men det var sånn, dette her, tilbake til det vi snakket om i sted, lage dette her, altså, hvor mange år så hørte på det i starten? 400-500 stykker eller noe, ga så mye mer glede og selvfølelse og selvtillit enn å sitte og lage fredagsshow. Jeg hatet meg selv. Men det, jeg synes jo dette, altså sånn, og det er jo på et generelt grunnlag da, at hvis man, at du først fikk muligheten til det, men også tok steget, er jo veldig bra, og flere burde liksom gjøre det. Altså sånn. For det er jo passion det handler om, og lidenskap, så det synes jeg, og et leap of faith, som vi kaller det i skuespillbransjen, der jeg jobber 40%, at man må faen meg gjøre det, så det er jo... Men altså, det var aldri sånn at jeg gikk aldri ut i det, det var jo en sånn... en artikkel som kritiserte at jeg hadde strings inn i NRK. Altså, jeg var fast ansatt og gjorde det her. Mm. Det var en sånn liten sånn nisjeavis. Dagen, tror jeg det var. Dagen, ennå, jeg husker ikke. Og da begynte liksom etikkredaktøren, og da begynte det liksom å spinne, og da skjønte jeg, ok, nå kommer det en runde til, fordi dette har bare ligget litt dødt en stund, og da hadde jeg gønnet litt på for å liksom tøye strikken og se hvor mye kan jeg liksom holde på å eksponere dette her mens jeg jobber i NRK. Og da tok jeg bare regnet bare sånn, kommer det her til å gå rundt, liksom, hvis jeg slutter nå? Og da... På det tidspunktet jeg sa jeg, ok, det her kan faktisk gå. Det her kan gå, så sjekket litt rundt, og liksom, YouTube gikk bra, jeg kan putte på reklame. Ok, men da tror jeg på en måte, da snakker jeg bare med NRK, så vet jeg på en måte at hvis det ikke blir noe i potten der, så er det ikke noe problem for meg å slutte.
Så det var jo så var ikke, det var ikke det at jeg sa opp ikke tjente penger i ett år. Det hadde vært jævlig gutsy. Jeg skulle liksom sånn ønske at det var kanskje var storyen at jeg bare sånn fuck NRK. Mm. Det gidder jeg ikke. Og så bare lage podcast som ingen hører på. Så blir det, det hadde vært ja. Gøy, men jeg visste liksom det, det tidspunktet at jeg skulle slutte at da kunne det her fly da. Mm. Så det, men likevel, det var jo det, var en, det der ikke å ha NRK.no mailadressen lenger. Det var en som sa det til meg for mange år siden. Hvem er du uten mailadressen din? Mm. Og dere er jo på en måte profiler og aktører og sånn, og sånn der, og kjente, men for folk flest så er det enormt mye, og meg også måtte jeg innse da, at identiteten min lå ekstremt i NRK. Så var jeg møte mennesker hvor jeg jobber i NRK. Jobber musikk og plukker litt lister og de sier, wow, kult, og sånn har du samtaleemne der. Mm. Og så er det på en måte, når du ikke har NRK.no-adressen din lenger, hvem er du da? Du er liksom en arbeidsløs DJ Hotmail. Som lager en liten podcast på siden og har Gmail liksom. Det, det, så det, det er veldig sånn det, folk legger jo veldig stolthet i hvor de jobber og så er det også helt alene der ute hvis oppe fiken og inntekter her bare helt kaos igjen. Så det var sånn en voksen reise. Ja, jeg synes det er, jo, men det er jo nettopp det der, og det er jo noe med de, alle de unge som kommer opp nå og blir sin egen sjef fordi de bare får til ting, er jo, det er jo nettopp, det er tilrettelagt for det da, med alle disse plattformene, spesielt i vår verden. Du må, skal du være sykepleier, så må du fortsatt jobbe på et sykehus. Det kan ikke være YouTube, vi kan ha en helsesiste, du kan ikke ha 90. Det er sånn der, hvis jeg hadde vært sykepleier da, så, og hatt det som min hovedjobb, så ville jeg på en måte aldri hatt noe problem å lage en podcast på si. Altså, kanskje kanskje sykepleier, du har vært lege. Det har vært kirurg. Du har vært hjernekirurg. Nei, ikke hjerne. Nei, ikke bare kirurg. Ja, det hadde vært sånn der. Halebenkirurg. Ja, Volvat-kirurg. Det hadde blitt sånn Volvat V. Ja. Volvat V-podcasten, der du skryter om bragder, der det var sånn, i dag fjerner en polyp. Ja. 3 timer om polypfjerning. Privat praksis, ja. Ja. Men ja, det er jo veldig kul. Det er jo liksom som vi snakket om, de unge og en sånn ny generasjon som kommer og breier det heter, og uansett om du er erfaren eller er liksom er skader av å ikke vil lære og ikke vil være med og lære og ha ydmykhet på det og den der, men faen, det er mye, mye i den der du, jeg lager det, vi får det til, vi gjør tingene selv. Og så, sånn som du gjør denne podcasten her, uavhengig, fri, har et stort lytterantall, får på en måte, du er ikke ekskludert. Altså, du må bli tatt på alvor på grunn av mange som hører på, og uavhengig av noe hus, litt sånn som når jeg og Martin også var utenfor noe hus, da, sånn, mediestasjon. Og det er jo igjen da, når du ser unge folk som kommer opp, og så vil jo da, om det er Schibsted, vi hadde NRK, vi hadde Discovery, men de greier seg på egen hånd, så presser jo da hele liksom, den strukturen og det satte bransjen der ting ligger til, at de må tilpasse seg mer aktørene på en helt annen måte enn da jeg startet med komikk og det, som bare igjen gavner, vil jeg si, folket der ute, gavner stilmangfoldet som får plass i norsk offentlighet da, hva gjelder humor, hva gjelder pratepodcaster, meninger, debatter, alt det, at ikke alt er styrt gjennom husene. Det tror jeg på det store bildet er jævlig positivt. Ja, det som var den store leksen i det, at jeg trodde jo at det skulle gå mye fortere, fordi at jeg hadde liksom i hodet med at jeg hadde kanskje et sånn visst sånn halvgreit navn som noen visste hvem var litt sånn P3-relasjon, DJ-ting, men det på en måte, det var null verdi jeg hadde. I sosiale mediekontoene mine var jeg på en måte sånn, jeg skulle ikke drive med sånt, Instagram og Twitter, og jeg var ikke den typen da. Så jeg stilte det helt blankt der, og det tok så jævlig lang tid å bygge det opp, liksom bare å liksom få det til å bli noe som helst da. Altså, men kan sånn, du, har du sånne Insta, liksom sånn, du kan hvilke formler som funker for å nå flest mulig og sånt? Nei, jeg har bare rutine. Kurs. Nei, jeg har ikke liksom, det har tatt, jeg brukte veldig mye tid på å hacke sosiale medieverden, algoritmer, SEO-searching i Google, alt det greiene der, skal jeg på en måte, jeg skulle liksom gå den veien, finne alle snarveiene på hvordan liksom det her kunne breake fort nok, da, sånn på en måte, jeg lagde jo, jeg tok domene pod-cast.no, for tilfellet sånn der, og så lagde jeg SEO, sånn, oppsøkt sånn, og SEO-eksperter, sånn type, hvis folk bare søker på podcast, det er veldig mange som søker på podcast bare i Google, og da skulle jeg komme på topp 10 der, og da skulle liksom podcasten bli stor på den måten, og så skulle jeg liksom finne hvordan lage thumbnails og Instagram, hvordan som nailer det. Og så går det liksom opp, som sagt, men sikkert bare at det greiene der er jo bare bortkastet tid, ikke sant? Så må vi bare lage bra episoder, ja. Og egentlig ha gode gjester.
Det for meg, så har gode gjester, så går ting, sånn jungeltelegrafen, er sinnssykt mye mer effektiv da. Og Facebook-ads, fy faen, jeg waster mye penger på Facebook-ads. Ja, jeg har ikke noe å si. Nei, jeg skjønner, jeg kan ingenting av det greiene der. Nei, det er dyrt. Ja, det er jo det toget man tror liksom går da, at man, jo eldre man blir, og at det kommer en hel sånn generasjon som kan alt det der. Ja. Men jeg tror, altså, det er som du sier, lag godt innhold, hold kjeft. Det er det viktigste, at du liker det, å lage godt innhold, og så er det bare sånn, hacke alt det du får til ved siden av det, og finne ut av ting og sånt. Så, men det er ikke det der du, hvis du har tech-en i orden, så er det ikke sånn, men et drev av innhold, så er det på en måte, det er ikke noe... Og det ser man jo på de litt sånn yngre, at når du da har den greia at du vil være der du er, for eksempel, eller ha den podcasten med en following, eller stå på scenen og det kommer masse folk og stå mye hyppere på scenen, så er det jo, sånn har det alltid vært litt grada da, gjennom humor og sånn, men det er jo enda mer nå at folk... man føler selv at man har krav om å stå mye på en stand-up-scene, bli populær fortest mulig. Altså, man... mindsetet er allerede at du er en populær komiker. Mm. Mindsetet er, hva er populært da? Jo, jeg er en av Norges beste komikere. Mindsetet er, jeg fyller ut Sentrum scene. Mindsetet er, du er allerede på turné med et anerkjent stand-up show. Mm. Og så har du faen egentlig ikke servert en god vits ennå. Mm. Ikke sant? Så, men mindsetet for de presse for de yngre og sånn, er der, du er god med penger, du er ting skur og går. Altså, du, noen vil jo da i den ensemble hoppe over noen ledd og kanskje få en liten popularitet og tenke I'm there. Ja. Og så vil det uansett hva slags generasjon som kommer opp nå eller i fremtiden, det alltid vil være kvalitet og de som jobber hardest på en måte. Det ser du på min generasjon stand-up-komikere, hvor mange som har vært jævlig populære tidlig når vi startet som en gruppe som har seilet, som er TV-folk og alt sånn. Og så er det en gjeng som på en måte ikke ble den suksessen fra startet, som har jobbet hardt eller blitt enda bedre, som nå får det. Altså, det er veldig sånn, det er de som står på og jobber mest og hardest og er har en størst elsk til det de driver med. Det er ferdig snakket uansett norsk som helst. Det der grunnvolumet også, altså på at folk ikke ser hvor mange år du har jobbet på bånd, eller fra scratch, eller små scener, eller bare på revyer. Altså, sånn der for eksempel, sånn som jeg snakket med Stian Blipp om, altså færreste vet ikke hvor mye tid og hvor mange uker og år han har stått på scenen, testet ting og forbedret seg, og liksom bare holdt på siden tenårene. Og det, liksom, det arbeidet gjør at han ser bare sånn ekstremt komfortabel, og bare sånn, han er bare sånn, han har bare talent, han. Altså, du kan se på TV og sånn, Stian Blipp, han er talent. Altså, det var sånn, han er bare sånn ferdig rett på TV, det ser ut som at han er helt uanstrengt for han. Men så er det bare sånn årevis bak med liksom den jobbingen som gjør at du blir da ekstremt komfortabel med det som første gang du ser deg på NRK 1 eller på den store scenen, så er det sånn, faen, for et naturtalent. Altså, bare sånn, det går jo bare helt automatisk. Så ser man jo ikke liksom den ekstremt lange veien som ligger bak, da. Og det er jo Det som er med shortcut, som jeg altså tenkte liksom med podcast, bare sånn, hvor vanskelig kan det være å lage en pratepodcast og få den til å bli svær, og så ser du på alle shortcutsene, sant? Hvordan kommer dit fortest mulig da, som er, og da blir du, tror jeg, fort utbrent og lei, og så ser du det ikke går, og så bare sånn, nei, fuck det her, det her, det går jo ikke. Ja. Og så gir du opp. Mm. Tror jeg. Ja. Amen. Amen. Skal vi avslutte med... Det er mange av dere som vi har sikkert mange felles lytter og sånt, og så mange som lurer på, jeg vet ikke om dere snakker om det er innenfor deres programmet, men sånn håndverket deres. Altså, hvordan lager dere episoden deres? Er det virkelig sånn som vi gjør når vi bare setter oss ned og bare tar det som kommer, eller er det liksom en viss struktur og noen rutiner bak å lage podcasten deres? Nei, det er jo stort sett sånn her, ja. Vi kommer jo med våre greier, som er jo en idé om at her er det noe som har skjedd den siste uka, utenom det nødvendigvis er veldig gjennomtenkt. Nei, jeg setter seg når jeg også har den fripraten i en time, og så klippes det ikke. Nei, altså, det er liksom det, men det er jo da igjen 10 år med samarbeid som ligger bak. Ikke sant? Så det er der arbeidet på en måte har blitt lagt ned da. Du bare plukker eple hver dag dere nå. Jo, men og fortsatt, vi jobber jo fortsatt med det, så vi diskuterer jo kontinuerlig, så den jobben blir aldri ferdig. Ja. Og det er jo sånn, eller det er fortsatt gøy da. Så, ja. Men det er det, ja. Det er opparbeidet kjemi.
Eller sånt av til, hvis du har en jævlig bra prat et eller annet sted på jobb, backstage, eller på meldinger eller telefon, så må du liksom gjenskape den praten på, i podden. Ja, men jeg har vel prøvd i hvert fall noen ideer. Ja, dette må vi snakke om, faen og gøy. Men ja. Det vi vet er jo at det er bedre å blåse ting på podden. Ja. For reaksjonen, for eksempel en episode hvor Lars har jo kjøpt hytte og fått beskjed om at det skal bli Norges største hyttebyggefelt de neste 5 årene der, er jo, det kunne ikke jeg vite om på forhånd. Det skjønner jo Lars også, at det kan ikke sies, selv om vi har vært sammen og han vet vi kunne ha snakket om det. Så er det, da vet han at han sitter på gull. Så det er sånn, så det er ikke alt vi kan snakke om heller. Nej, det är bara det är sjukt imponerande alltså. Det är liksom blivit den största humorpodden i Norge på så pass kort tid då. Alltså det är inte fan 2018 är ju ett år för jag började då. Ja, det är fem år sedan. Jag har hållit på i evighet ja, när det när jag började. Men det är som du säger att vi har hållit på evighet i en duo, en vänskapsduo då och gjort så mycket grejer om vi har rest alltså alla de månaderna vi har haft i England med standup och ting med standup. Vi har varit sammen hver dag, pratat humor, pratat det där och sån är ju ganska sån nörderi runt en felles älsk som då går in i livet vårt då men vi är ju extreme där då så det är ju den där utväxlingen hela vägen och stått på upp och ner på scener som man känner varandra ut och in så liksom man vet ja så det är ju igen då det är ju arbetet som har lagt till grundlag för att man kan prata sån i den podcasten men jag är lika sån jag vet inte fan hvor, jag har ju någon sån ja för den alltså då vi startade den podcasten så var det verkligen bara sån vi trenger den ventilen för att ha den praten där är det nog värde för oss och garanterat också för någon andra men att två män ska sätta sig ner igen och ha en pratepodcast på det tidspunktet vi startade för 4 år sedan är ju det var inte något som vi bara det var mer sån flaut vi var sent ut det var inte något sån där nå trenger de oss alltså vi är såpass självbevisst så jag syns att det var liksom sån jag tonade väldigt ner du detta är bara något vi ja detta är något som vi ska göra för vi trenger det vi vet att dette er ikke det Norge ser etter akkurat nå. Så jeg synes det er veldig rart at det skulle få noe, en visshet som er noe annerledes enn alt det andre som var der ute. Ja. Hva slags bokser har du på i dag? Calvin Klein. Tror du det er Devil? Hæ? Devil? Ull. Calvin Klein? Ja da. Uff, jeg har ikke sponsoren sin bokser på i dag. Nei. Er det Comfy Balls? Er det Comfy Balls? Ja. Är det det? Jeg tok av feil, tok av dametruser jeg da. Jeg tar med en hjem. Det her også. Ja. Men er det Comfy Balls? Det er Comfy Balls, ja. De har jeg etter å ha sett på Premier League på Viaplay. En halv sesong nå som er spilt. Fan, den reklamen har truffet meg. Jeg er jævlig keen på å prøve de på Comfy Balls-greiene. For det er jo bare reklame. Altså, de sponsorer jo hele Premier League. Altså, det er helt vilt. Altså, vi snakket et år mens jeg jobbet i NRK, så jeg må bare komme ut i NRK, så kan vi få til, håper vi kan få til et eller annet. For jeg bare, så er det noe på at det er uanstrengt for meg, så er det liksom pushe boksershortser i podcast, det synes jeg bare er funnet. Så heldigvis på at det er andre ting jeg har sagt nei til, som sånn innenfor mat og sånt, som jeg synes er ganske sånn vanskelig i forhold til mine verdier. Da. Ja. Boksershortser, men så bare gikk det så lang tid, da, så hørte jeg ikke noe mer, og så er det en som hjalp meg med å sette opp avtalen og sånt. Da. Og da, det er Moderne Media, så, som tok kontakt med de igjen, da, og da var det sånn, nå har de nettopp inngått sånn stor kontrakt med Premier League. De. Ja. Og jeg bare, å fitt, faen altså, nå da røyk den dealen her. Men de synes det greiene er morsomt, og liksom, de har lyst til å være, de har lyst til å bli litt kulere brand, da. Så de er med på deg også, det er deg og Premier League. De skal sponse liksom, det står det. Det er helt vanvittig navn å gå for. Ja, ja men er det et del av et større selskap? Eller? De begynte med Comfy Balls. Ja, hvordan, hvordan kan Comfy Balls, altså hvor mye penger er det i en boksefyr? Altså, da begynner jeg sånn, tenke sånn, faen det er jo det. For hvis du kan sponse, altså jeg føler at de som sponsorer som Premier League, eller sponsorer som fotball-VM, det er det sånn der Samsung, ja, altså de store merkene. Ja. Og så bare, bam!
Komfibolt på noen vannskuter før Manchester City skal spille liksom, så kommer en sånn legende på vannskuter der og vinner i håret og kjører med komfibolt. Altså, jeg tror det, jeg tror det er noe av det dyreste du kan kjøpe i Norge er Premier League sponsing. Det tror jeg er det dyreste på hele markedet. Det tror jeg. Men de har jo gått jævlig bra. De holder til i Sandvika. Det er en jævlig morsom historie. To gutter gikk på BE i Sandvika. Er det jævlig? Nei, det er bare en bergenskiss. Det er jo selvfølgelig, det må være det. Ja. Som har vært i USA. Studerte der, Varsity. Gikk med men han vet jo historien. Hva? Nei, jeg husker jeg bare gjetter historien først. Jeg bare gjetter historien først. Så kan du si alle. Jeg digger å høre deg riffle, jeg Martin. Altså, når når skilden sitter. Det er en fyr. Ok, det var en fyr, ikke to. Det er en jævlig bak, og så er det veldig morsomt. Det er, sånn, det er bare sånn finne et bra stoff og reise rundt i sånn type Bangladesh, Kina. Og så skal det være sånn riktig sted, arbeidskraft. Så jeg endte opp med liksom det beste kvaliteten og ordentlig opplegg. Det var Tyrkia da. Det er der vi produserer da, våre merch. Er det? Ja, vi har jo et klesmerke. Det er samme, Comfy Chest. Comfy Chest? Snipe. Er det den her, sånn der, de her BH-ene som fotballspillerne trener? Ja. Sexy greiene. Med sånn skippy, så du teller skrittene. Ja. Comfy Buttplug. Ja, men så det, det er til Tyrkia? Ja, det, så det, og så er det sånn, altså det som med strikker, det er så mye greier du skal huske på når du har klær og sånt, og bare sånn der kommunikasjon med andre land og hvordan liksom de har bygget opp da. Men altså det har jo, ja, de har jo holdt på i mange år før liksom de kom til Premier League. Ja. Så han som har laget det, startet det, har jo solgt mesteparten til netthandel, så han har jo cashet greit inn. Så det er ganske mye penger i bokser. Penger i pung, som jeg sier. Penger i pung, ja. Og så har de prøvd å få det inn i USA og sånt også, eller holde på, og det var sånn Comfyballs, de sleit med å registrere navnet da. Ja. Så det var et eller annet sånt der. De må liksom, derfor det heter Comfy, og dameproduktene heter Comfy og sånn da. Ja, men det skjønner jeg, for det er jo, var det ikke det sånn kolonial måtte skifte navn til Oda fordi de skulle bli store i utlandet? For det var liksom kolonist... Jo, stemmer det. Ja, må du... Det er også en del av sånn der kommersbransje, sånn når du skal... Sånn, ja, huske på. Altså, jeg hadde aldri tenkt på hvis jeg skulle inn i et marked, det gjorde sikkert ikke det. Det var sånn, it's called colonial. Liksom. Så bare, ja, okay, yeah. Ok, so you support colonists? Bare, nei, det er et norsk merke. Vi var liksom, vi er i Europa, men er liksom ikke mest sånn kolonist-nasjon. Så bare sånn, yeah, we don't know. Og så bare må skifte til, what about Oda, liksom? Ja, han skulle bare kjøre på som at Norge har aldri vært kolonister. Så det var sånn, vi har ryggen fri. Ja, har noen mer problemer her? Ja. Nei, det tror jeg er feil størrelse på det, men vi får bytte det off-air. Ekstra Lars er ikke helt... er svær, men ikke så svær. Comfy boss. Det er svære baller. Jeg har faktisk ganske lange baller. Jeg har fått kommentar på at jeg har lange baller. Du har svære baller? Lange. Lange baller, ja. Jeg sa dette her i min egen podcast, men jeg bøyde meg ned, for man hadde naken i sommeren oppe med, tror jeg var Johan Goldens båt, jeg som ble med borte i Tønsberg, med Morten Ram og kona til Ram, og veldig mye sånn folk da. Og så var det en sånn sjokktilstander når jeg skulle bøye meg opp naken og hente sånn anker, eller en sånn trapp. Så sto jeg jo liksom på alle fire, så hadde det liksom blitt stille i båten bak meg. Fordi at de var så fascinert av at jeg hadde så... Egenpongen din, liksom? Ja, jeg tror jeg, ja. Det var da jeg, og da ble jeg veldig selvkritisk, så jeg tror jeg har veldig lang pung. Selvbevisst, ikke selvkritisk. Selvkritisk eller lange baller. Ja, altså, ja, selvbevisst da. Selvbevisst. Ja. Men det var sikkert varmt den dagen, for når det er varmt, så blir jo distansen mellom ballene og roten veldig mye lengre, for da skal blodet kjøle seg på vei ned til ballene. Stemmer. Så når det er kaldt, så trekker ballene seg tett opp til kølla. Ja, det var i Tønsberg, det er grense hvor varmt det vannet var. Det kommer rett opp fra nakenbading. Og grad, du på sauna da, der, jeg, der, altså, det henger det på knæet. Det de reagerte på som ekstremt unormalt langthengende baller, var da min panserpung. Og det er jo skremmende. Ja. Man blir jo hypp å se det. Ja. Jeg kjenner at jeg har lyst til å se det. Det er som han der med liten pikk i Trondheim, som jeg driver og hang med. Alle vil jo se pikken hans. Ja. Med voksen. Kvartfoss hadde en jævlig bra reklame som vår venn Bombom registrerte. Ja. De ballene som veiva foran TV-reklame. Ja. Det var det eneste. Det var en pung helt i toppen av bildet, som bare veiva over. Liksom. Da hadde han en kompis som han visste hadde lange baller, som man bare typecastet til du er comfortable hos pungen, liksom. Ja. Så det kan hende, ja, det kan være et kommersielt samarbeid. Men jeg trenger jo det her, da. Ja.
Det trenger jeg også. Ja, de sitter som et skødd der altså. Så bare hyggelig, men det jeg skal takke dere som har kastet bort 2,5 timer av livet deres på Fornebu. Ja, veldig hyggelig. Det har vært veldig, veldig hyggelig. Veldig ja. Ja. Det er nye, og veldig kult at ja, som sagt, det uavhengighet er fett. I og at ting går er jo bare positivt for alt som er. Ja. Mm. Ok, skal vi bare runde og komme oss og hente unger og legge oss til å sove litt igjen for noen også. Jeg var oppe, jeg har tre i natt, ja, Jesus. I helvete. Ja, derfor jeg sitter og gisper. Ja, bare våkna. Ja. Jeg skal lage video nå via norsk luftambulansegreier, ja. Til at nordmenn skal bli bedre og ikke være så redd for å ta i bruk hjertestarter. Mm. Ja. Så det skal jeg lage som en, ja, i forhold til reklame, kanskje, det blir jo mer sånn ukommersiell reklame da, men den skal ut der og informere sånn som deg da, at du, når du er på fotballbanen med barna dine, at ja, hvor er hjertestarter når du får den, og så bare, ja faen, det skal vi bruke. Da klekkelig godt betalt, ikke sant? Hva sa du? Da klekkelig godt betalt. Nei, det var ikke så bra betalt det. Men, det er jo for en god sak da. Ja, ja. Det er viktig det. Mm. Alright, men ja, tusen takk for praten. Ja, takk. Ha det bra. Toodaloo.